sinne, uten lyd. Nei, nei. That's toxic, dude. Breslan toxic, you know me. That shit goes hard. That shit goes hard. Ta oss inn i match. Ja, bare la meg her. Hva er trenden vår igjen? Zemun? Ja. Hygrain? XRK? Fifth round. Hva slags stokk hadde vi? Hadde vi folding stokk? Ja, hadde vi. Det er riktig bilde, eller? Ja. Nei, feil underbarrel. Åh, er det en handstop? Ja. Dubs! Ok. Sånn, streamen er live. Lock it in. Substream. It's your boy. Carl Q's friend. Du må snakke lavt siden. Hva er det skrevet? It's your boy, Kaku's friend. Day. I'm getting high. Mentally. Puse, ass. What is he doing? Alright, guys. Expert mine. Det var noen puse, eller? Han pønsker på noe. Ja, han pønsker på noe. Nimm ein paar Weingummis für spezielle Power-Ups auf. Fy se, du må gå ned derfra. Tune inn på streamen, han sier jeg på mobilen. Laker inn. Nei. Use this time for some target practice. Real things coming soon. Ein bisschen so schneller laufen, 30 Sekunden. Ja, ja. Irgendwas mit Movement auf jeden Fall schneller. Alles wird schon der Pilot wie schneller werden. Tut es so! Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Hvorfor er det to folk på landet vårt? Fordi det er kvots. Åh, hvorfor er det det? Vi skulle jo ikke hatt. Vi skulle spilt no-fill. Hva er det du som styrte? Ja, jeg styrer fortsatt deg da, for alt sett. Ad-trips. Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster. Hvor lander han? Okay.
Ach, scheiße. Vi ser på chatten min nå. Det er ingenting i chatten min. Nei, jeg døde ikke av streamen. Jeg så ned på streamen med en gang jeg døde for å valgte seg noe. Det er crazy på streamen. Startet ny, ja. Han som så på snakk. Det er så jævlig. Alle vil bare drepe meg fordi jeg er høy. Fordi jeg er en høy sloth. Det er noe med det da. Ja, det er det. Hva er den flygiften der? Den er bra. Jævlig bra. Large decamp. Tax. Vi hater tax, ikke sant? Ikke sant vi hater tax, Pussy? Ikke sant vi gjør det? Jo. Pussy hater taxes. Nå, han var koselig. Jeg kan ikke se på den. Jeg kan ikke se på den hvis du skal være sånn her. Jeg kan ikke spille sånn her. Han gir deg sikkert. Vi ser på den igjen. Good shrimp, lock it in. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Lock it in. No, I'm locked in. Yeah, I'm locked in. Fuck up.
tar det her så lang tid egentlig? For at du er så dårlig. Nei, det sikkert fordi jeg så god egentlig. Så jeg må ha sånn god lobby. Mens du må ha sånn dårlig lobby. Prep time's over, now you deploy to the war zone. Stream chat. Get it up there. Du har hotboxet driten ut av stedet vårt, da. Unnskyld, da. Hell, man. Jeg må være locked inn når jeg skal droppe, så da må jeg... ...bokse litt. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back faster. You've got gas closing in fast. Rør kiste. Finn en no-fall damage, ja. Hvordan hadde han nukeskin egentlig? Den nye. Der var han. Strikeren er nasty. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. I focus. In here. An enemy squad's hunting you. Stay sharp. Skal vi ta de der... Det er en fyr under meg her. Ja, det er på meg, jo. Hvorfor har strikeren ganske? Hjelp, sikkert. Jeg går med da. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Han kommer opp her nå. Oi, sniper eller noe? Nei, nede også, under oss. Jeg er på taket. Ta den perken. Ta den perken da. Det gjør at enemies blir tatt i sånne røde farger. På meg. Å, fy faen, det er full team på meg. Jeg er knocka 2. Knocka 2 i trappen. Vi ser presser, da. Nei, jeg skal løpe inn igjen. Å nei, se på zonen, pulle. Den drar alltid motsatt vei. Den drar sånn annen vei. Ok, men vi har råd til en loading. Ok, hvor er den? Åh, vi er rå. Men her da, sier jeg. I sånn. Sånn, ja, ok. Sånn drar de. Han skiter meg. Hvem er dere? Ja. Skjøter jeg over her, ja. Men du er rå, da. Ja, jeg er kjempe. Du må kjøpe litt på veien da, ammo og sånt. Ja, ja. Hvorfor står jeg til 80? Du har to... Du har mer. Her. Ja, vi må komme oss opp. Hva er det? Fire sales
mal an zum Importer. Fill up! Så lander inn mange på køen. Flere. Vi lander inn sånn et sted fysmessig. Hva faen? En her, han kommer inn på deg. Nei, marka. Klokka to? Ja, du får bare... Men da skal jeg komme til deg, eller har du det? Har du kontroll? Ja, kanskje har du litt kontroll. Ja, tok tre. Ja, det kom en ny en inn i forsvarsen din. Jeg har cracket han da. Squad wiped. Sondra er motsatt nå igjen. Ja, jeg blir chased. Åja, der blir det. Det er gløgg. Nei, nei, nei. Det er han streamsniper. Som ser på... Han er i streamen da! Jævla luring det. Du, JB Glug. Skriv i chatten da. Sånn drar langt, det er to under meg. Jeg blir skuffa. Ja, jeg er ikke selfless. Jeg vet ikke om jeg... Jeg heter Jarl. Hvis ikke vi blir synes her på. Ja, vi blir synes her på. Ja, ikke sant. Jeg tror vi gjør det. Jeg vet ikke faen jeg. The enemy took that one, but we'll get him back. Han skrev, han skrev ikke. Du, Johan Berg passer litt. Ja, men join the party. Hva... Hvis vi var for moro. Vi har ikke den som spiller rank, tror jeg. Så... Så er det du har gitt etter, så... Lugn i bare, nå skal vi bare spille vanlig duo, så. Ja, egentlig. Det er ikke så veldig farlig for meg å gjøre det. Hvor er JB der, da? Sånn er den som venner, i hvert fall. Jeg vet ikke. Så sjekk det litt. Så ta en trios av noe. Ok. Gløgg er bare en sånn random fyr, jeg aner ikke hva han er, egentlig. Han bare kom i chatten på han der fyren jeg spilte med, og holdt på å drepe oss, mens vi spilte ranked, og streamet seg på og landet på scenen din. Det er gøy da. Det er gøy. Skal bli dekst. Noobs. Prøv å se bra her nå, Gløgg. Så blir jeg glad.
Gløgg for alle kompisene til å se på streamen og skrive i chatten, så blir du med i Discorden. Oi. Så leveler du litt. Du leveler ned du i kartinasjen. Hvis jeg fortsatt ser på streamen da, jeg vet ikke hva han gjør det. Det er en gløgg takk som gjør det. Det er halvet for da. Det er gløgg. Det kan gå opp hjemme. Ikke stalker meg, jeg tror han er ganske ung. Y'all make this look fun! We got the green light, we're going to war zone. Grab your gear and shoot! Friends. Ja, eller annet. Defo my guy der, ja. Oi. Chatten er liksom ikke fyrt inn. Battle Royale. Be advised! Gas is closing in. Proceed to the safe zone. Lock it in, Glug. You're clear to engage all targets. It's like grits and gravy, kids. Got a supply box you with? Head your way. Your objective simple. Eliminate all the bounty targets. Throwing Semtex! Ah, beautiful, man. Ah, flytte bounty. Vent da. Jeg så Lodi i skiste. Han er oppe her, bare blant drepa. Her, han er her. Ja, det er. To sikker under han har. Nei, det har han, det er. Du er glad. Hvor far er vi gløgg? Det er ikke gløgg. Jo. Nei, vi er her og... Det er fire her på meg, ser jeg. Slir den. Jeg er på vei nå. Oi, han er litt... Han er en måte på deg, crack. La meg nå. Jeg ser den. Så jeg legger til gløgg i samtalen. Moving here. Gløgg, hvorfor er det bildet av meg i Fossbox egentlig? Det er bare syk bilde. Det er kulturert mann da, jeg liker det. Ja, det er det, det er bra. Hei. Hvor er gløgg? Er det gløgg? Hei, gløgg. Hallo. Oi, faen. Bra, Glegg. Bra. Du er bra til skoet viper. Jeg liker det. Nå er det dritt. Får vente store ting en gang. Kjøp den her, vi har ikke fremmer. Vi har ikke råd. Kan vi drepe babanen sin? Han bare sitter og camper der borte. De har en deploy på bayer der oppe. Ja, de skal få det. De står og venter. Crack han ene, han er helt vanskelig på høyre sin. Med deg, Glug. Rett inn. Kom, Glug. De kamper, de alle trappa. Var det Stigende som var det? Oi, ikke da. Camper Stigen. En av de er white.
er død. Kommer. Jeg får ikke gå med trappene. Han er faen bare Ryan sin da. Ja, det er bare sin. Koms på denne Riot Shield. Ingen som har merket det. I do not know. Han skal faen meg død. Åja. Må alle bare oppe? Nei, ja, alle bare selfless, jeg tror jeg. Hmm. Ja, hva er Riot Shield? Jeg bare ikke sier. Du, jeg liker ikke det her nå. Spagning. Ja, vi har loaden nå, Hjalmar. Er det fortsatt oppå der, eller? Ja. Er det jo ingen? Jeg bare er oppe. Nei, hvorfor stirrer de på meg? Fuck, han er på toppen. Jeg vil ha laserbeamer, jeg er helt utskjø. Nei, sånn. Ok, jeg ser dem. Det vinner ikke lenge. Koms på den der. Han har blitt her. Altså, han kjøper munition, kanskje. Jeg kjøper ammer nå, det fløkeren. Okay, det er gutt sin, da. Nei, gud. Vi kan ikke ha helikopter å pushe ham, da. Ja, jeg er enig. Bare vent på sin, da. Ja, det er ikke blodet. Lander på meg. Han er sniper-kompi, sånn foran. Det er to sikker her, du. På meg. Hvordan det? Siden jeg er bløret, så kjøper du meg på meg. De tryhard litt, du. Jeg tror jeg har hatt det med. Se om jeg ikke er sikker ikke. Det er ikke gløgg. Jeg tok to. Siden du kjøper meg det fort, så jeg kan hjelpe gløgg. Gløgg har du selv. Gløgg burker det til meg greit, man. Jeg lander ned på deg. Er det enig igjen? Ja, jeg er ikke med på deg. Nei, nei. Hvor er han? Jeg vet ikke. Jeg sikker han. Ser en død. Gløgg, du er hip, ass. Let's clean the field of these a-holes. De camper fortsatt borte. Ja, vi kan pushe nå. Det er sånn, det er dumme. Ok, vi sikker nå. Hvor gammel er du, Gløgg? 15. Ja. Det er bra, du kan bli god, du. Se, det kan du faen meg. Han er ikke god. Jeg har ikke lov å hoppe inn her. Ok, bare ikke. Ja, det er dritt. Se hvem som kommer. Den fløyer i veien. Og dere, hopp ut, hopp ut. Hvor er det? Jeg løvde meg unna. Du, jeg faen meg krasjet med helikopteret. Han tok sippen opp, sine, og faen dere ned. De har alle tok sippen opp. Ja, det er fint. Vi tar trappen opp på det. Nei, det er bare insane. Oi, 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 chill! Ok, alle gikk. Jeg føler det greier. Det var... Vi hadde hagegrann på det, og så bare hopper vi ned. Jeg er bare insane. Den er markert oppe. Til det, jeg er ikke med, ass. Jeg er under den. Så bra den var bra, Mella. Han passer på right shield, da. Ja, jeg tror jeg sender seg ikke det, da. Right shield er cracked. Jeg kommer opp. Han har self-ressa! Jævlig, ass. Han tok right shielden. Ok, bra. Jeg er safe opp hvis noen kan tappe. Ja, jeg kan tappe. En tippa opp. Jeg er død. Kommer opp nå. Død. Her, her, her. Jeg er til mitt team.
there's an enemy squad gunning for you. Nei, vent da, siden jeg har penger. Ja, du kan kjøpe på meg. Nei, jeg gidder ikke, ass. Jeg gidder ikke. De sier ok. To be now. Jeg er med deg, med deg, med deg. Der sier jeg. Ja, det er. Her, det er flere. Jeg får fra en sted. Are you low? Ja, bare bløt, ass. Jeg får ikke mye løp. Nei, men vi har ikke noe gul her. Jeg orker ikke å wipe. Det er det samme teamet. Hva er det som skjer i chatten, egentlig? Jeg kjøper deg sin, og så kjøper du han ut. Allah, jeg ga en marshalla. Lapser du bampen? Det er bra, det. Spiste dum mat. Slekt, ass. Det er køst. Du må opp. Nei, ja. Kjøper han ut, eller sier jeg? Jeg tar right, Chile. Jeg tar right, Chile. Nei, sier jeg. La ikke inn og kjøpe gløgg. Ja, ja, ja. Selvfølgelig har jeg gløgg. Pass på precision, da, hvis du vil følge med. Ja. Ja, ok. Åja, men nå ble jeg ikke tatt av den. Jeg ble tatt av første, men ikke andre. Logic, da. Please. Den bare forsøkte, tror jeg. Hvem som kjøper, må ikke springe. Legg på åpnet min her. Ja, gjør det. Siden jeg på. Jeg har kjøpt. Hva faen er det klakka inn, altså? Det er et helt team her også, ja. Åh! Ja, det er jo. Teams over, da. Det er utrolig, ass. Hva er lovmarken? Ja. Han gjør det. Han chaser. Det er jo folk på alle takene. Det er team der også. Ja, jeg tror det. Siri, du har... Det er bider nede på deg. Du kan kjøpe plates og alt det ringer. Ja. Sindre har dumt over det. Enemy soldier incoming! Nå blir det kærlig med deg. Det er ikke kaos her, da. Oh my days. Jeg må ned herfra. Ja, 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 jeg er gitt her. Kjøp meg også, Siri. Kjøp meg. La oss bare sikte helvete innom dritse der nå, ass. Nå er våpen, ass. Ja, vi er, vi bare, jeg er bare sikre, ass. Det er masse, vi kan ta skam, bare hjelp bort. Siden du har det, eller? Du, jeg bare kommer fra trafikken. Det var skummelt sted. Ja, det er bare roof campers og talentfull spiller. Supply box is marked. Secure those locations. Ja, men jeg så på flirt med sjefen din. Jeg vet ikke om det er dubbelt. Trondheim til Nese på 6 timer. Er det raskt? Ja. Hvor er Nese egentlig? Hvor er det? Der er det mine jobber. Det er ved 1000 fryd. Nese, Nese. Det er 1000 fryd, da. Det var inkludert. Amela, hva? Hvorfor blir du rissa på av at han kjører foten ned fra Trondheim egentlig? Nei, hva? Fy faen. Nei, det er bare... Gløggeren, ass. Hvor faen var hvor døde? Jeg kom til Bayern, da. Jonathan? Ja? Kom du til Bayern? Nei, jeg vil bare... Ja, det er Bayern her borte, uansett. Vi må få penger. Vi må låne dem. Fint. Gløgg kan egentlig ta en pistol. Du også. Du også, egentlig. Hvor trenger du egentlig å låne dem? Du trenger ikke, får du se. Nei, jeg er good. Men jeg må ha noe.
dere to. Ja, jeg ser ikke de usynlige hekkene på PC, så streamen ser det. Hvorfor er det noen som tok Blackside nå? Jeg skal teste den. Nei, åh, ja, fuck det, jeg blir ikke. Det er Bay direkte venstre her da. Gå til Bayen sin, så kjøper jeg et. Gå til Bayen, gå til Bayen. Du tør ikke beskjed, jeg er redd. Dra pengene dine til å kjøpe den ditt. Nei, faen, vi har ikke råd. Løy, du må lande rett ned på oss, tror jeg. Selvfølgelig. Bra. Ikke bli imponert da, Mela. Du ble imponert. Ser du for deg, ser jeg. Her. Dropper ned penger. Han har ikke råd til å lade. Vi er inn i UV som bare vi... Kan du... Er det sant, Jondo? Hva da? Er Nesse det beste, da? Ja, det er dobbelt selv. Kan jeg bli med å snakke på streamen? Tror vi får mer views da? Tror du det er mer da? Ok. Hvis ikke jeg får flere views da, Mila, så... Nei, fjerne deg først fra Discord. Nei. Bare litt da, men. Hva skjer nå, egentlig? Jeg aner ikke, vet du hva? Det er bare kjørt, egentlig. Jeg klarer ikke, jeg klarer ikke. Nei! Da vil jeg lage meg da. Hei! Jeg skal høre med mer screams. Tror du det? Be Sara og alle i huset se på da. Osh, Matt, er du sniper nå? Ja, jeg så det. De er oppå... De er oppå fjellet, ja. Ja, Mila, hvis ikke... Du kan bare stikke hvis ikke de gir meg flere views. Håper ikke du ikke tar streamen nå, på mobilen din. Du må se på streamen, ellers så får vi ikke... Oss. Det heter ikke stream, det heter stream. Cracka. Det heter stream? Jeg smoker den, sier jeg. Du, jeg er long gone, jeg er inne igjen. Oppa, det var grannet og greier. Det er skjønt. Ja, men da, hils på gløy da. Det er to karer som sitter sammen i rom her lenge. Pass på meg. Ja, jeg prøver bare. Hvordan deler man stream? Hva da? Dele. Dele? Du kan vine seg. Er det ASMR? Det er ikke ASMR stream. Håkon, sånn. Jeg sa at det var ASMR av meg. Åh, han der hacker jo. På meg, sier det. Er det... Mela, jeg må lukke inn. Er det... Det er der en annen søs-fyr her. ASMR av meg som gir Marshall til ballen. Ja, han pre-fire ut av helvete. Løgg, spek til meg. Se på de gutta her. Åh, kjøp her, kjøp her. Jeg vet hvordan man... Ja, da ser jeg det ikke da. Jeg vet hvordan man deler streamen. Du kan dele den, det er så skjer. Hva er det egentlig da? Det er en liten buystation på... Det er en liten buystation på taket her da. Det er folk uten også, jeg vet. Jeg vet hvordan man deler. Du klikker på de tre pinene, eller bare del lenken, eller bare si YouTube-kanalen din nå. Det er ikke veldig vanskelig å skrive kake. Line, hun får varsel. Han sender melding. Se på streamen til Jonathan. Bra. Ja, viewerne har gått ned igjen siden du begynte å komme og joine, Mila. Sjekk streamen til Jonathan. Sier det er masse folk under meg hvis du ser bort på meg bare. De er på... Rett under meg, sier. Den helt tynn, helt... Halvtime. Ser du det? Ja. Bare hold det i, ser du. Der du. Hvor man liker svårkampen. Jeg vet hvordan man liker streamen heller. Ok, bare leave streamen, Mila. Du er ikke en del av oss. Der er en del. Del. Jonathan! Hysj! Ikke name, bro. Berlina. Han synes jeg er one shot. Tok en. Du må stikke, altså. Marshall... Nei! Åh, nå er det da. Er det ikke? Hvorfor er du sånn blå med sånn... Amela, litt lukk munnen nå.
Hvor er de? Du er safe. Ja, det. De er på toppen og taker. Fytti. Og du hard carry. Altså, det er press veldig skuddlinje her oppe, ja. Ja, det er jo... Base veldig små. Hvis han har thermal, altså. Å, han har thermal. Hold opp. Jeg bare spiller første etasje med meg. Vi er sammen, ja. Skal vi jo? Nei, det er så mye som skjer. Streamen vil høre. Der du og Manike står del av litt øvrig. Ok, Håkon. Hvorfor snakker du tysk her nå? Jonathan! Løg, bare bli med. Vi må gå inn. Vi må. Da er det Purple Raider, da. Da er det Purple Raider. Jeg ser ikke de jævla hekkene. Jeg gidder ikke. Ser du hva som skjer i det gamet der, eller? Du ble drept av sammen på han. Sindre? Ja? Er du hos Jonathan? Ja. Hvor sitter du? Jeg sitter på fanget hans. Det er ikke sant. Han vi har hentet pulten på rommet mitt, jeg mener. Ok. Du, det er gutten. Han er kompisen, jeg mener. Er det han der? Jeg har ikke spilt meg før, så jeg vet ikke hva du skal vite. Du kan jo ta Resurgence Trios da. Ja, vi kan ta Resurgence Trios. Litt bedre i Resurgence Trios. Jonathan, hadde du snakket med før som var sånn løpegutt og sånt? Og hadde tattiser og... Hva er det? Det høres ut som Glegg da. Hva? Det høres ut som Narconis. Ja, Narconis! Ja, nei, det er ikke Narconis. Han Narconis tattiser. Han løpegutt. Han har vært løpegutt, men han har ikke tatt veringer. Men holde PG på streamen da, skal vi ikke snakke om noe sånt. Amelia, jeg skal ikke snakke om den der tramp-stampen din. Amelia, har du tramp-stamp? Hvorfor ler du? Hæ? Har du en tramp-stamp? Hæ? Crazy, ass. Crazy. Amelia, du er ikke aktiv i streamen lenger da. Ja, jeg ser på streamen. Ok, bra. Hvis jeg går inn på TV-en på streamen, kommer det flere serier da? Jeg tror det. Vi ser på en annen ryker bare. Jeg kan se på som gjest. Ja. Ok, Resurgence locker inn. Går det ikke? Ja. Er det damer, ja? Ja, det er det. Det er oss. Har du damer, Glegg? Nei. Ikke enda. Nei, alvor mann. Ta bare penger og tid, ass. Ta bare penger og tid, det er helt riktig. Jonathan, det er jeg som er... Amelia. Her skal du bli deg, det står over. Amelia, drikker side ut. Du gikk ikke til å streame noe, Mella. Nei, jeg ser på å streame! Bitch, jeg. Gløk, håper du ser på streame nå. På en sånn, på fem accounts. Ja, jeg driver og logger på. Ja, du heter ikke Gløk, Mella. Jonathan? Ja. Hvor langt løpt du? Jeg fikk hjem til borgen opp igjen, og så rett der. Hvor? Ja, ikke alt. Hæ? Nå er du på TV nå. Takk. Er du på meg? Fy faen. Løg er himmel. Ja,
Hallo, RP-gutter. Fy faen, jeg hørte. Da blir jo ganget på med RP-gutter og alt. Hvorfor du kan bare press på meg, sak? Søren, ass. Jeg ble gløgg. Jeg vet det, god. Du har ingenting bevis. Nei, gi meg nå. Skal jeg droppe 20 her nå? Ok. Gjør det. Ja, må loadet først, da. Det er bra. Men en god spiller trenger ikke loadet. Nå, men det er bare bedre med loadet, ass. Ja, ja, ja. Åh. Hunt them down. Chase it around. Ikke faen! Ikke faen! Hvordan hittet han den? Han er cracked. Han er cracked, jeg swallow. Jeg mener han som er hater, kan bare get the fuck out of here. Sorry, det var ikke BJ. Be advised, an enemy squad is tracking your location. Pass på. Jeg kan rapportere streamen igjen. Nei, nei. Ikke gjør det. Nei. Gjør det, faen. Det var godt med vann, men ikke like god som Fagras. Nei, Fagras er bra. Du, hvorfor har vi Deagle egentlig sånn default-våpen? Jeg mister litt av det. Ikke noe throw her nå, sier jeg. Jeg tror det er aldri. Nei, vi må bare load det. Jeg tenker hva vi driver med. Bounty tenker det vi har. Syv viewers. Da vil jeg legge ut på My Story på Snapchat at jeg streamer. Den kan ikke faen. Jeg har slett bare batter den. Ja, faen. Det er mange her, altså. En til her nede på meg. Jeg skal faen meg ta med dealeren min, ass. Nå er det samme. Kalki. Du kan ikke bli drept av en deal, ass, når du har våpen. Det er fint. Ja, faen. Ja. Jeg har fått se på mannen min i USA. Ja, bra. Du ser deg på den. Du vet. Ja, det er bra. Du er ikke på taket med. Ja, jeg ser det. Jeg går opp her på den silasjen. Hallo, chatten er død, chatten er død. Ja, du må skrive noe i chatten. Bare la oss se om det er i samtalen. Hva? Hvor? Uff, fy, det er to! Ai, ai, ai. Splash, man. Jeg driter nok. Ja. Har du loadet, tror du? Det er det. Det kommer tiden her nede nå. Yes, loadet. Ta en gløgg. Hindre. Ja. Du må sende streamen til studiekompisene dine. Til studiekompisene mine? Studiekompisene mine, ja. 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 Ikke så spørsmålstegn. Ja, like. Ja, ja, ja. Hvorfor skyter han på kroppen min, egentlig? Ey, hva heter han? Ja, det er inne der. Det er to stykker der inne, egentlig. Å, fytti. Ja, de tror det er gode. En løper inn, begge to løper inn, han plater opp. Jonathan, jeg stikker. Ok, ha det med da. Ha det, Jonathan. Ha det. Han gir meg backshots. Det er ikke noe greit deilig, da. Har du fått det, eller har du fått det? Nei. Men det er noen der skjønner jeg som har fått det. Jeg er ikke det. Det er crazy. Håper den er en eldre fyr, skjønner jeg. Det håper jeg har. Jeg er 90. Ikke veldig, var det du sa. Minutter går crazy. Åh, fytti faen. De er på meg. Ja, kan du må lage marken. Åh, fyrje. Pass på et karriere. Jeg bryr meg ikke. Åh, shit.
Revolted. Sjukens. Hvilken spatter han? Du vet jeg er hjemme, Glenn. Ja. På meg, på meg. To. Jeg var blurry. Pass på, det er det der drittteamet, tror jeg. Ja, det er det. jeg skal lande tilbake på det. De bare mounter der nede på sippen. Akkurat så å si deg døde. Hellitcher. Ja, sorry. Ja, de har koker nå. Ja, dere har det. Hoppe på det taket der over der nå, Sine. Det er ganske bra tak. Beam, de ser det. Jeg skal gjøre det her, sånn. Jeg skal gjøre det her, sånn. Faen. Glød jævlig. Glugge spittet meg på det. Oi, jeg liva en gang, eller? Han liva, ja. Det er det jeg liker med deg, Glugge. Du streamsnapper andre. Ja, selvfølgelig. Glugge har sånn 15 monitorer, liksom. Sett det. Nei, men Glugge kan være topp 250 spiller om 5 år, liksom. Om ikke snakker. Det gjør Karl-Ki. Ja. Det er når jeg først kommer i en sånn runde med deg og han er Borg, ja. Ja. Så spalte han med en sånn brietisk kar, vet du. Push up, push up. Einer sammen, jeg trapper nå. Ja, jeg kjente det. Nice, da er det. Ja, men den britiske fyren trodde at dere holdt på å hacka og sånn. Hvorfor det? Bare fordi vi var gode? Ja. Jeg skulle ønske jeg hacka det, ass. Men han betalte en topp 250-spanner da, for å få bruke noen sted Iridescent. Før sesong 2 sluttet. Klarte topp 250-spillerne? Ja, jeg fikk det brukeren noen sted Iridescent da. Jævlig dyr. Hva er vits med den egentlig, da? Ja, men det er stacking, ass. Vi må ta prison, boys. Hold ut, Løgg. Vi er oppe om ett sekund. Ett sekund. Det er to teams. Jeg kommer meg inn her, Løgg. Hvis du bare russer nå. Jeg tok en av de. Ja, det er altså. Er vi pushet ned der? Bam. Flør. Sånn er det. Ok, Carl K på 9, A på 9. Nei, sør ass. Det er ikke viktig, det er ikke bra samling, sær for meg. Du, det er... Det prison-taket er jo faktisk bare det. Det er noe han gjør. Jeg ser jo nesten ikke engang. I ryggen nå. I got you. Ja, han er på veien. Jeg tok han. Det er noen folk alle trappa her. Kødd bare en av dere, han. Det går du skal. At least things like you can get a shoutout. Herger dere, eller? Borg spør, ja. Vi spiller med Viggløgg Borg. Lakker det inn. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Det er full kasse om, altså. Nei, du på tigel så gjør det. Å, fytte. Your squadmates back on station. Good work. One shot der nede. Teammatesene hennes kommer... De er på taket. De har basha på meg. Bokstavlig talt. Jeg hadde flere, det glemte jeg helt. Jeg spilte ekkel heavy. Ja, men som holder den der. Å fy, ja da. Pass på, Siri. Siri er ute snart. Ja, det er ikke jeg dør for alt.
Han gikk så bra. Ja, ok. Du var ikke med til oss, Skorky. Hva da? Det var ikke kill race, altså. Sir. Nei, vi kan ikke ha det. Ja. Hvis jeg får loadout først. Det er det, da. Jeg setter noe drikke, jeg setter. Ja, egentlig. Whatever you're having, good sir. Ja, da tar jeg også litt vann, jeg. Ja. Det er ikke butikken, eller? Jeg vet ikke. Går liksom. Jeg blir ikke sånn slapp på sånn om en time, eller? Nei, det blir locked in. Topp team i lobby, boys. Prester sånn, da. Du, Kalki. Kill to bring them back faster. Nå? Vi har ikke spilt så mye rank, da. Hvor nærme han er nå? Jeg vet ikke, han er Diamond 2 eller noe? Nei, Diamond 3 har sjekket han opp. Ja. Oppa, det er klar her, ja. Ja, jeg ser det. Hopper du på hopper av det? Ja, hva er det? Asj, er det borti? Nei, det er tre folk nede i dusjen her, ass. Det var klart. Det er til måneder og under, ser jeg. Jeg ser det. Det er bare en dude over der, da. Hvordan skjer han litt? Jeg lander på den, Han lander på den. Ha meg inn igjen. Downa inn igjen, han selfie noe i det hjørnet. Vi selfie. Nok er en på deg, sier jeg. Men, åja, det var på ned. Det er nok en der på deg, Løgn. I need mid-cap.
Åh, har du ganger på? Kan du ikke må spille rank da? Gjør det smart, ja. Nei, men jeg orker ikke charge nå. Men du blir jo dessen disse svinner også, ja. Ja, men det gjør det 50 ganger. Ja. Enemy UAV overhead. Og du er Diamond 3? Ja. Damn. Ja, bra igjen. Jeg synger når det kommer, egentlig. En til opp her. Kan vi gå for bounty her? Jeg er så små av lov. Full krig på vantårnet, da. Åh, no way, da. Hvor er han, sier du? Jeg tror han er på toppen, eller? Ja, han er i trappen, på utsiden. Han er bakgrat opp. Åh, det skal du. Åh, jeg klarer ikke å legge meg ned. Jeg ser det, precis bare jeg holder hånden. Ja, jeg holder han. Ja, det er fine, bra. You got reinforcements inbound. En fyr igjen da. Jeg gidder faen ikke mer. Jeg vil ha perks. Martin, du er permanent for å spille med oss etter det du gjorde. Det er en på meg, sier jeg. Ja, det er ikke faen borte der. Jeg går til han, da. Han er helt vanskelig hvis du ser på meg, sier jeg. Åh, ja. Stream, dere ser hva jeg holder på å gjøre her. Han er... Jeg må jo ha loader. Det er en ting som dropper inn på loader. Og så ble jeg landet på. Flere. Det var flere der, sier jeg. Men jeg kommer da. Åh, jeg finner ikke meg. Åh, fy faen. Åh. Du sitter her for å campe loader, eller? Fy faen. Oi. Han er gått til, han skal få fly, ass. Jeg ser hele livet etter, skjønner tilbake. Nei, jeg skjønner. Batter, åh. Ja, du burde noe skjønne deg enn Godzilla, nå. Hvis du får akkurat det, så legg det litt lut. Eller midt på veien, ja. Bra kamps. Siden ikke noe annet. Drapp. Drapp den gang. Loader. Nei, Amps meg i tanken her, da. Skal John Wick den loaden der? Åh, jeg blir ganget på at du går til alt, da. Nei. Jeg skal gå og spille Minecraft etter her, kjenner jeg. Død du, da. Tror dere er gjengegraner av en klan, ass? Nei, jeg må bare lokke inn. Skjer skuter jeg, kanskje? Ja da, Martin, du er fullt for å komme. Nei, kan du ikke. To kills. Nei.
Det er bra. Det er mange igjen. Sant, sant. Ja, de sender deg glatt. Nei, det er sant. Ser jeg se om meg? Skår ut. Du landet på låget nå. Nå er jeg skjønner jeg blir lei av min skin. Han King Kong igjen. Han gikk sikkert av meg, King Kong igjen, altså. Han skal på svi. King Kong er dobbel, da. Jeg vil se den filmen, altså. Ja, vi drar og ser noe av dere. Ja, ok. Jeg er med. Jeg er med. Det er en der, deg. Han ser jævlig dårlig ut. To faktisk. Han er sånn, han var ikke King Kong igjen. Er det noen som bruker våpen som fungerer, eller? Det her... Nei, bare bil. Nå er det en fyr i tårnet. Det er han skal få si. Jeg liker den sinnen fra deg, egentlig. Ja, men... Jeg skal ikke bli eksekutt, altså. Slapp han meg av, altså. Åh, det er Godzilla! Nei, jeg er gaben. Og så eksekutter meg. Ok. Halkene. Hvis dere er fengsel, så ser dere Godzilla og King Kongen. Jeg skal ha revenge, ass. Hvor gikk han, ser jeg? Jeg vet ikke, tyr opp. Ned. Åh, nei. Åh, jeg skal... Klatre opp, Sine. Her med meg. Ja, greit, da. Jeg ser helt opp til toppen. Eller er det noe på toppen? That was close. Ja, det er fem snipers som ser på meg. Jeg ser det flest. Nei, jeg har ikke perks mine. Nei, det gidder jeg ikke engang, ass. Jeg døde av full damage siden, for jeg hoppet ned. Nei, jeg... Det er noe, da. Det er noe, ja. Hva for perks... Hva for perks hadde du, da? Ja, faen, vi kommer ikke ut engang. Nei, jeg bare rigg, da. Det er jo sjukt. Det er viktig å krasje. Nei, du får bare solo og trio, ja. Ja, jeg tror det. Alle skal høre. Ja. Hvor er det? For meg. Ja, hvorfor kan jeg ikke skrive år på tastaturet mitt? Så... Har du ikke år på tastaturet ditt? Nei, jeg har ingen tastatur, så det funker ikke. Ja, men bytt det da. Nei, jeg ser på gløgg. Det er nede. Da er vi kams da. Nei, det er genius det der. Nei, altså legge da. Sorry. Uff, for meg. Ja, prøv å passe oss.
Det er blaglag. Det var kjørt. Hva er det SVG sier nå? SVG er klar nå. Sa han da. Ja. Hei, snill mann. Der ja. Hei på deg, Jesuing. Hei, Sindre Purs. Ok. Nei, kanskje man skal ikke si sånt når jeg streamer sånn. Jo, du skal ikke si det, Jesuing. Er det nå vi kommer ut av skapet? Soulstream, me and Esung, we are best buds. Det er en bra engelsk. Ta. Ikke vær hater da, Henrik. Nei, jeg tror det, jeg tror det. Ta prank. Takk. Pranka. Lærte det i USA. Har du vært i USA og greier nå? Det gikk ikke. Bodde med deg. Runk, Essing, 2722. Ta den. Eller navn, egentlig. Ja, det er ja, det. Er ja, jeg bare går, ja. Men det går fint at du har runk. Liksom, runk kan du ha der, men Essing, jeg vet ikke. Det er noe med navnet. Ok. Killeris mellom... Du er jo bare jævlig glad i etter navnet ditt, så... Killeris mellom andre. Det er noe med navnet ditt som jeg liker. Ta en kvot, så. Ja, vi tar Killeris da, sammen. Bra. Batter, da. Vent, nei, ikke... Vent, hallo? Ser du hva er det du sliter med, da? Er det kods i rotation, da? Der er den, der er den. Takk. Hva har du gjort i dag, Jesu? Ingenting. Håpet at United skulle tape. Tok de comeback? Nei, det ble 2-2. Bournemouth kunne redde 7-1 til pause. Men det klarte de ikke. Ja. Nå er Bournemouth da. Så Lanky spilte han. Bournemouth er gode. Så Lanky skårte han. Så Lanky skårte, selvfølgelig. Kluivert, ja. Han også er en baller. Han må nesten være. Ja, nei. Ja, det er grei. Ja, nå har en far som var så god, ja. Ja, må være det. Timothy Weah må begynne å båle litt, da nå. Today's your lucky day! Ja. Hit that good stuff! Faren hans også en båler. I'm ready! Ja, vant ikke han. Han vant Ballon d'Or, ja. Vår? Ja. Jo. Eneste afrikaner som vant Ballon d'Or. Crazy, altså. George Weah, han, han, Jonathan, han er W-man. Er ikke han fra Liberia? Jo, det er noe sånt. Og så er han president eller har vært president? Nei, han er... Han er tidlig president, ja. Nei, han er noe i USA. Nå er han sånn stats... Han er sånn... Nei, han var president i Liberia nå. Check your weapons, check your gear, we're holding for deployment. I 6 år. Vi spiller Nova, Novak Tournament, 2 mot 2. Tidligere her, eller bedre? Gjør vi? Nei, vi gjør ikke det. Så bare gå for å drepe så mange som mulig. Men først og fremst må vi få en faen meg Lodi. Så hvis alle bare lander på en scavenger og bare blir ferdig med den. Chat, kops på når shoppen oppdaterer seg med nytt skin.
ikke det? Nei, jeg vet ikke når det er. Hva er det det har vært da? Husker du når det var det i Fortnite da? Fortnite står der, liksom. Ja, men det var faktisk tidspunkt i Fortnite. Privacy. Trying to clean myself here. Prep time's over. Now you deploy to the war zone. It's kill wizard. Ja, four flest kills will be kicked out, JB. Sorry. Jeg går for pacifist. Ja, vi går for pacifist, så dere kan gjøre det. Nei. Ikke faen. Jo. Jeg er med på det, Er du med? Hva mener du med, er du med på det? Ja, jeg er med på det. Da går jeg også for pacifist. Da går alle for pacifist. Vi må ha til bestillings... Løg, vi skal ikke bruke vår Champions Quest på deg. Åh, er det dere som har det? Ja. Åh, jeg tror ikke noen gang at jeg har fått på det. Ja, det hadde vært gøy om noen andre gjør det. Jeg gjelder på skabene. Du lander på skabene, ja. Ja, så tar vi skabene, og så gjelder vi oss. Herregud. Vi må ha perks nå, ass. Hva er skabene, ass? Nei, den beste gang. Jeg har JB. På greiene og alt. JB bryr seg faen ikke om det. Garnet sin drept. Nei, det er ikke noe hyggelig om du skader noen dreper noe med den. Men den dreper ikke, den dreper ikke. Den tar damage. Ja, det er ikke noe hyggelig. Ok, kom på bein av hvor er det? Kanskje du bare kjøper? Ja, jeg smutte en gratis loadouter. Hva er det gratis loadouter? Kom, sånn. Ja, med keycaller. Ja, men vi har rå, da. Ja, fang ut da. Folk oppe her, Sindre. Ikke skyt. Ikke skyt. Gimme. Jeg skal aldri skyt. Dere er rå, bare dropping. Madib. Åja. Madib. Paul Atreides. Ja, han er geit, da. Dune 2, Dune 1. Løg vet, ass. Løg er lukkig. Løg er faktisk helt med. Henger ikke med engang, jeg. Skal vi se noe her? Jeg må attacke både hjemme, eller? Jeg må ha movement ut. Altså, hendene mine. Jeg føler, vet du hva? Jeg kan miste. Åh, lagsa, lagsa. Er det den med 760? Jeg tror du kan ikke skyte. Han gjør så dårlig. Det er sant. Du kan ikke skyte. Du må droppe denne båten din, og så blir det bedre kastet. Hva er det ikke? Da burde han droppe begge, da. Nei, du trenger bare droppe en. Nei, jeg bare gav det ikke. Du må lære litt på deg. Sånn. Uff, å meg. Self-rest. Vi må komme til mitt sånn. Vi må skaffe Stims. Åh, Sindre, Intels. Hva? Kan dere... Det er ikke gøy å spille sånn. Jo, det er det vel. Vi må finne bad. Vi har kjøpt masse... Dere kan gå for en passivist challenge med heavy helikopter i Big Man. Uten å bare... Eradicated, da. Perk package. Eradicated? Jeg skal ta på perk package. Vi tar Intel'en. Ja, men vi må ha Stims da, det er viktig. Ja, men det er ikke noe valg her. Du har him. Hva er det? New champion, eller? Ja, da holdt på tabene. Hva var det? Løgg, hjelp meg her nå. Finn! Det er ikke det som er det å snakke som er dobbelt. Du, jeg gitter faen ikke mer, ass. Nei. Jeg har nok av sånn 1 million folk, og alle fikk selfless, da. Men jeg synes ikke vi må kjøpe... Nei! Nei. For å holde oss ut i sånn. Takk opp begge. Fitta med så dritt. Vi må kjøpe Stims. Nei, ikke kjøpe Stims. Nei, nei, du kan jo ikke... Ja, jeg vet det. Jeg godkjent allerede. Så vi kjøper masse sånn der... Jeg hører. Hører ingenting. Jeg hører bare kom som Sims. Jeg har ikke sett den er godkjent. Jeg har ikke sett. Vi må finne et bad i stedet for å gjøre Sims. Hva kan man kjøpe for det da? Ja, 10 er bra, det er bra. Et helt team kommer inn her nå. Et helt team der på marken min, egentlig. Men koms på hvor vi kan finne Sims. Vi må finne bad i stedet. Bad og munition, Max.
Det er ok, faen. Kan dere... Hva da? Det er et halvt team inn i egen celle. Ja, ja, det var det dritt team som rollet i den, tror jeg. Hva som skjer med... De går for no damage og no kill det oppe du. Der vi... Siden det er en med en, så kan vi ikke skite. Nei, vi kan ikke det. Vi må ta den i zone play. Det er å finne med en Steam som munition. Ja, vi må ikke gas mask også, da. Ja, vi må finne en kul gas mask, egentlig. Men, vi må se hvor det er masse bad. Men det er ikke her. Inni prison, de husene. Inni husene der. Ja, det er ikke prison heller, tror jeg. Hvor mange sims er det? De har masse munition også. Jeg har to, jeg har tre. Faen, det er bra, Nordløg. Hvorfor har vi tre selvfølgelig? Det er jo så smart, egentlig. Jeg vet ikke om vi bare løfter rundt hele mapen, og vi har ikke funnet noen. Nei, men det er jo målet, så det er jo ikke så greit. Så når det er to flere stifler, da tok han det. Ja, bra. Jeg tar en bike. Jeg er altså med bike. Åh, hva faen? Hva, var det et helt team, eller? Ja. Helt team. Fyfte. Du, William er fortere med Scott Ridge, da. Ok, det er ingenting. Kan de komme opp, eller skal de bare sitte der nede og campe? Oi, faen, jeg kløtter. Du, de kommer opp. De alle kommer opp. Ja, jeg sa det. De er rene siden de saks og sånn. Sindre, hvor er du? De crouchwalker. Jeg er inne i cellene. Jeg så ikke litt en løp i bilen. Hvor finnes teams? Alle er bare... Ja, det er umulig. Okay. Bak deg. Åh! Jeg tok skuddene for deg. Ja. Jeg har nok da fem stykker under oss. Nei, bare en eller to. Men... Ok, jeg går til husene. Hvor faen ble skuddene stå fra? Han antar jeg. Jeg har gjort. Jeg må bare ha. Teamet nå, ja, jeg må plate den. Faktisk. Har du... Har du finishen da? Ja. Her. Jeg får ikke teamet som drap meg i sted. Jeg måtte hoppe ned egentlig. Ja, det har gjort det du, ja. Ja, det er downa innen min selfie. Det er plass på ham, jeg henger. Og egentlig på hoppet. Nei! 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 Han sås ikke. Han gadd ikke. Han gadd ikke. Jeg må ha til altså at vi er til loader. Du, okay. Du, det er sånn fem folk på meg, du. Ja, sammen. Ok, nå løper jeg. Nei, vi kan ikke være her mer. Det er alt for mye, Håke. Jeg har ikke stilt som meg. Jeg har ikke, men jeg må... Åh, det var. Jeg har tre. Ja, ja. Ok, meg tre og tre CL-presser. Det er så døbs. Jeg har med meg. Jeg gidder faen ikke, ass. Boys, vi hadde knullet det lobbyen om dere gjør. Gløgg, vi bare dør, så må de andre dø også. Nei, jeg skal få 20-bomber nå. Jeg trenger ikke. Men, hva er det? Se på den der, se på den der. Hva da? Ja, faen, den er ikke... Oi! Hva master killsen du har fått på Resurgence? Jeg vet ikke. Jeg er 20 eller noe bare. Jeg har ikke gått for noe. Du fikk 21 i sted, ja. I sted, jo. Nei, det gjorde jeg. Jo, det gjorde jeg. 21 er jo ganske decent, da. Vi skal ikke bort der, jeg sier. Nei, men det er farlig til å kjøpe, men... Nei! Nei! Jeg synger jo UiV kommer på, men ikke UiV. Han vil ikke drepe, han vil ikke vite hvor det er. Nei, det er midt i endgame. Ja, men han kan jo vette hvor han er, så han kan jo unngå han. Ja, pop nå var det greia, Alex. Jeg trenger ikke vite det enda. Vi må bare ligge i prison i... Alex, pop nå, det er masse folk på meg. Skal dere... Det er Ghost. Ja vel. Nei, jeg vet ikke. Hvorfor er det folk? Ok, Sindre, hvor skal vi ligge? Jeg går ned i den hulen. Ja, vet du, det er ikke så dumt. Har du ikke beamet? Nei, jeg angrer meg, jeg angrer meg. Jeg sykt, håper de kommer og tar oss. Håper de kommer sammen med meg, hvorfor det? Ingenting. Bare håper. Hva har jeg gjort her? Helt hjem oppi. Sorge. Sindre er der nede. Her. Ja.
Det er halv team, halv team. Det er fire folk. Ja, se. Ah, vi pusher. Nei, nå. Det, ja. Det er veldig vanskelig å se deg, nå. Å! Oh. Videre. Ok. Legg redd på, ok. Her er fint. Har du ikke? Her er fint. Å! Oh. Men du har så lyst. Men du har så søt. Fy faen, kan vi redde meg? Jeg kaster også mye på meg. Folk over oss. Du kaster alle våpene. Jeg skal ha strike. Strike kan gå. Se hva våpen er det. Du må gjøre det også. Du må gjøre det også. Du er passivist. Og i vantåren, tenk. Du må komme og se det her. Ja. Åh, jeg faen skal du ta av det. Men ingen som ser det. Nei, ingen som ser det. Ikke det, vi har ingen smokes da. Jeg synes han kan jo få PV, eller? Han har gjort det, han har gjort det. Ja, han har gjort det. Ja, du er jo ikke så bra. Alle de er ghost, ass. Shhh, shhh. Han sitter, han løp, han løp, han løp. Dere bør ha Rigel om det som går for passivist. Det var så mye. Vi har ikke det engang. Ja, men dette var sånn andre spot decision. To stykker med passivist her. Tenk det, PR, det der systemet mitt. Ja, det der gas-systemet mitt. Det var... Men dere må ta bilde av deg. Jeg kan sende noe søt der. Ja, fy sur det. Det kommer nå, det kommer nå, det kommer nå. Nei, jeg er løp. Nei, jeg har ikke hjelpt oss. Nei! Ja, dere far, ass. Jævlig. Oi, fire-ring! Jeg ser ikke. Oi, fire-ring. Vi ligger her, vi ligger her. Vi kommer opp her. Vi har one-shot. Jeg kan ikke gjøre det, jeg har ingen teammate, så jeg har backt meg. Jeg så... Du kan ikke se målbake. Eller, Simon, jeg... Mwadid. Mwadid. Se på målbake, dere har masse cash. Jeg kan gå og kjøpe oss. Sindre. Ja, takker. Men du kan kalle deg Paul Atreides. Vet du, da kan ikke dere andre gå for det. Dere kan ikke fight jo annet. Vi har ikke penger. Ja, dere har penger. Jeg hitter dem. Ok, Sindre. Jeg er... Ja, jeg er fucked. Sindre. Ja, det er choked. 3, 2, 1, løp. Du har sånn PDS da. Bak det. Nei! Nei. Men ikke meg. Jeg løper inn sånn. Da er det en som bak det. Jeg banka en bil. Jeg gidder ikke, ass. Jeg blir så sur. Hvis jeg bare måtte banke en bil. Hva er vitsen av å treffe én da, hele challenge med hverdagen sett? Jeg må bare helt opp meg. Jeg kommer! Sireva, du har Sims. Jeg har brukt det, satt opp det dronet. Nei, det er, du kan ikke gjøre det. Det er skadelig. Åh, fy faen. Så, stack Sims. Nei, det er ikke sånn, du sier det. Nei, det er ikke det. Du bør svømme rundt i vannet, sier det. Jeg skal det. Og du har det med nissen til, da. Husk det. Du er et ekkel menneske. Jeg er eradicated også. Du må opp og simme nå. Nei, han simmer litt han gjør. Nei, hvis vi vinner oss. Og der da. Gå ned igjen, Sine. Gå ned igjen her. Der da. Inn der da. Fade up, kast ammunition din og sack bare sånn du har det klart. Så slipper du gjøre det midfight. Stack. Det var ferdig. Ok, nei, det er greit. Ok, nei, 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 nei. Se inn der. Du har det prøvd på vei. Kaste det prøvd på vei ut i sånn for å få det til å bli sikker. Ligg stille, Sine. Du må bli med så lenge du kan. Det er mot tre. Det er ikke vits å bli her oppe, Sine. Du må gå for det. Du må gå for... La oss hjelpe sånn. Du er på sitte! Stim! De finner deg ikke, Sine. Null kill, sånn null damage. Bare bli deg, Sine. Ok, vi prøver å gjøre nesten. Vi ser at du skutt der, hadde vi vunnet.
Jeg fikk mer skills da, folk. Ja, ja, det var bra. Da prøver vi en sunk lager en ride. Ja, men de er riktig, riktig... Ja, det... Karlke, vi må holde henger, Karlke. Nei, jeg må bare join the dark side, sorry. Jeg må. Ja. Skal du ha ride shield? Nei, jeg kan ikke bruke ride shield, for de får 100 millioner. Jeg blir med deg, jeg gleder, vi dreper vi. De andre tok oss. Ok, jeg skal bare fikse perks. Nice. Starte rundene sine, eller har du gjort det, kanskje? Bare starte så ut. Men, Karlke? Ja. Er det confirmed at du skal bli Eerie i sesongen din? Det spørs jo hvor mye jeg spiller da. Ja, sant sånn, ikke. Hva skal du ha? Escape? Nei. Hva vil man ha, Sindre? Ok, så vi må være... Resupply må du ha? Ja, double time, resupply. Double time, resupply, ja, smart. Irritated, og, selvfølgelig. Irradiated, det var insane. Irradiated, er det. Og... Ja, så er det rundt, du. Carl Q. Ghost? Hva da? Ghost? Hva heter det? Ja. Carl Q. Ja, Jonathan. Eller Resolute. Ja, ja. Hva er den beste av året, liksom? Ramen. Ramen, right. Nå tror jeg vi har det, altså. Nei, jeg tar Ghost. Så må du ha... Stims, throwing knife, og... Ja, det er ikke noe noen her skal ikke gjøre noe uansett, så... Camon all black på... På right shielden. Jeg tar proximity mines i tilfelle. Nei, da kan du drepe noen UL. Ok, jeg tar throwing knife, da. Ja, så throwing knife. Vent, snart skal jeg bare gjøre det til favorite, sånn, ja. Åh, jeg søkte mitt mens jeg... Åh! To ganger på det. Get freaked, man. Åh, Jonathan, det kamo var jævlig fett på skjoldet. Hva da? Okay, weed kamo. Åh, ja. Det var bra. Nei, det er for moments like this. Han blir ikke sinnet. Nei, nei. Han bare ler og smiler, han. Han synes det bare er dumt, han. Ja, egentlig. Han tar en, du vet, en frekke latter når vi gjør noe dumt og teip. Ja, ja. Men den klassen her er jævlig bra. Men hvorfor kan man ikke gå bare hands, egentlig? Man kan gjøre det, bare droppe, men det er ikke noe etter forskjell. Men det er vel er det samme mobility med kniv som bare hands? Ja, litt bedre med Henry. Ja. Sindre, kom med hit. Og se hva du synes om kammen mitt på skjoldet. Jeg håper ikke det er veldig lys og sånn. Ok. Hvordan skal du... Se på mitt. Forhold til ditt. Hvem hadde du sett først, Clark? Dag. Ja, det spørs hvor du står. Det er her. Åh. Hva er det du driver med? Er du synlig, jeg synes? Hvorfor søkte du ikke opp Stim-glitchen? Bare søk den opp og gjør den. Stim-glitch? Jo, det er en Stim-glitch som gjør at du har uendelig en Sims. Ja, jeg vil ikke bare være i zone, da. Jeg vil ikke bli bandet. Ingen finner ut av det. Jo, jeg streamer jo. Jeg streamer jo som Carl Q's buddy. Carl Q's friend, det er meg. Dere kan jo hjelpe oss, da. Vi må ha skrepet. Nei, land jævlig fort på den her.
Nei, noen andre tar skrepen. Ta den, ta den. Nei! Ikke gidder jeg. De hjelper vi får lov. Hvem tok nuken nå? Det var ikke en av dere oppe. Nei, nå må vi gå ut da. Peaceful i en nuke lobby. Men de kommer å ta en lobby veldig. Var det plukket av nuken? Ja, noen har startet nuken. Sorry, det var meg. Det var som skiter som meg, jeg er bare snill. Åh, godt hjelp meg, Sindre. Åh, det er så ljuset. Prøv video. Jeg kikker på streamet til Clive. Ja, men Gretten vanlig til deg. Så hun gjorde det jo det glitchen. Ja, den der... Ja, og så feilet nok. Ja, den ble patchet, vet du. Den ble patchet, ja. Men klarte dere det da? Nei, nei. Vi skulle gjøre det dagen etter, men så var den patchet dagen etter. Åh, det er min kiv, ass. Åh, nei, det går greit. Det er ikke så kult å klare nuken hvis du har en pinch. Nei, det er noe som passer på meg. Jeg kløgg, hvor er du? Vi har råd til Lodi. Jeg har råd gratis Lodi, ass. Åh, faen. Sitt, men hvor skal vi gå, eller? Enemies dropping into the AO. Åh, fy faen. Camper der. Alle har 0-0-0 da. Så jeg bare går for deg sammen der. Ok, Sindre, vi må ha loadet. Kom hit og ta... Jeg kommer drukne igjen. Kan dere finne pikka også? Nei, jeg tok helt feil klasse. Ja. Men jeg synes ikke det er så mange folk, nei. Nei, jeg får bare kjøpe igjen. Vi må jo holde hender, kan dere? Nei! Fitte, hør oss! Jeg fikk... Jeg fikk... For et hyggelig skin, Todd. Takk. Er det ikke Reap her nede? Nå... Ikke. Sindre, tror du bare burde oppholde oss i vannet enn så lenge? Ja, det er det. Jeg har fått det på meg. Rett til venstre, ja. Jeg har ikke SMG. Sindre, hvor skjønt du er bare på veldig skål. Jeg har ikke SMG, eller jeg ginner sånn ting, ass. Det var mest. Kan jeg lande for dem? Nei, jeg har ikke kjent til den, ass. Han er våpenkløgg, så lander jeg bare på han. Den går borte, så han skal flytte. Ok, jeg syng. Vi venter til fire sale, så kjøper vi masse munition. Jeg må ha ny Cetrus. Jeg har to. Så her kan jeg droppe en, skal jeg kjøpe en. Nei, jeg må ha to. Ja, men det er greit å ha to. Det er to ting steder... Ja, jeg vet det. Sykt, altså. Og så har vi to i skåen som prøver på å passe av fist. Jeg kjøpte to, ja. Ok. Fy. Vent til... Ikke bruk noe mer. Mortar, Jontan. Nei, du kan ha det. Ja, men da har vi drept på en gang. Nei, jeg fikk ikke plass på det. Jeg gjør ikke det. Jeg er mye. Ikke dø. Nei, jeg har ikke rigget. Ok. Nei, fy faen. Uff. Det er mulig. Det er et halvt team som kommer. Ja, det var de som chaser meg. De er desperat, ass. Jeg tror jeg bare lokker bort på egen bare. Ikke lokker bort livet, vær så snill. Nei. Jontan, det er ikke vits. Nei, det er ikke vits å spille duo kods heller. Det er det dagt. Det er kods. Distraher han, da. Distraher han. Jeg kjente hjemme, sa han på... Jeg tror ikke Paul Atreides hjemme, sa han bare med kassa, men... Paul Atreides er en veldig lugn person. Han liker ikke krig, sier vi. Det er det som kan ha på refill her. Finner du det? Jeg hadde ikke hatt farme den hele gamen. Det er så genialt, det.
han. I hvert fall... Siden dere er her, hvis vi ikke har. Nei, jeg har gull. Og du har gull du også, ja. Ja. Kan man ha begge? Kan man bruke begge da? Ta dem. Ja, men jeg dør jo igjen. De her? Liker du det? Nei. Right shield, den er svart. Nei, det her er fetere. Kjeft da. Da skal jeg liksom ha en nuke kammer på min, eller? Nei, det er ikke det samme. Ja, hva? Det er kul, det. Kjenner du, du hadde ikke sett meg hvis jeg hadde press på de. Snart, så jeg kan ikke gjøre det da. Jo. Ja, du tar press og sitte opp her. Ja, fem synger det. Ja, men hvis ikke det er noe sånn lilla, grønn, neonfarget sted. Nå, jeg tar nå. Ok, da, sånn. Det er man der. Ja, sitte opp. Ja, for sånn. Det er jævlig fett, da. Jeg bare sitter her, ikke sant? Vi bør det. Ja. Her. Nei, jeg skal flere teams sin, da. Bra. Nå har fint på, nå er 6 teams. Det er bare på 2 kills, da. De må egentlig bare ha 1 mishbox. Jeg har ikke møtt på noen, nesten. Og så skal jeg bare ha 6 teams. Som ikke sikker. Det er noen oppi Lighthouse. Jeg holder faktisk ikke med meg nå. Ja, så tenk meg å ta det. Så ta de på prison. Åh! Han camper, og så blir han... Åh, så bra teamet, Blaze! What? Ma... Åh, fy, så mye Raichel. Ja, ass. Det er ikke nødvendig. Ja, drygt. Ja. Jeg var rett i den her, så fest. Vi kan jo egentlig bare farme, for vi har jo reed supply. Hva er det skjer på? Du ser på to geiter. Nei, det er ikke noe geiter på, ass. Se på ferden dine, Sindre. Du har vært to tær. Har du sagt det? Ja, det er bra. Du, jeg så ikke. Ta ut hendene dine, og så inspektet ditt. Ok, nå skal jeg fjerne kniven. Åh, det er sånn. Du er snøyet på fra... Nei, det er damage på noen. Enemy soldier incoming. Ja, det ser ut som... Ja, det er sånn. Ja, det er sånn der det... Ja, hva er jeg stand på høyre? Ja. Og så bare tar han med plateboks. Ja, forløpig. Nei, plateboks er ikke så viktig. Men ting er, munition. Vi trekker altså av munition, så har vi... Jeg har ikke noe. Jeg har trofé. Så har vi 4 ekstra stims. Ikke siden jeg har thermal. Ja. Har du thermal, kompis? Ja, jeg vet ikke. Jeg går faktisk og legger meg, ass. Det er skjer ikke så ordentlig. Jeg joiner oss. Det er dårlig å se. Bra. Jeg kan ikke se killcam engang. Det ligger en... Nei, Sinti. Dette er siste game vi gjør der. Ikke hvis. Eller? Nei, jo. Det er siste. Jeg har ikke vært med i dårlig å se den. Nass, på en måte. Gas is moving. Vi er best. Nei, bare... Vi er best, du vet da. Se på det der. Ikke se på dere faen av skapene hos dere. Han har Ryze ikke helt klar. Oi, de gjør elementet, de gjør nuken nå. Nei, de har drept du med faen meg no violence. Nei, du, jeg skal faen være stabbet dem til døde nå. Sånn London-greier, sånn swing, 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 Ali. Bra. Åh, her er loadoutene. Jeg har hatt munition, Sindre. Jeg har tatt den. Yes. Jeg har råd til sånn 40 munition. Jo, Sindre, vi går og... Hvor er det han som hengt med en uke? Hvor er det han som hengt med en uke? Ja, vi tar det på... Jeg ser det ikke. Vi tar det inn i voice chat. Kontrasanter. Quiz. Han er helt på... Han er med bounty. Ikke ved kontroll. Jeg er ikke det. Hva er det du gjør? Hvor panser du? Bare se sideprofilen ditt. Åh! Jeg ser ikke bra ut. Nei! Åh, det er bra. Vi må creepe inn i sånn. Folk camper. Jeg er mute sin. Hva for komsinger dere har? Er det ikke bare å krype? Hvorfor er det så jævlig mye koms? Hva kommer det i driten her, ja? Da kommer jeg langt ut, ass. Det er slankt i min sak. Jeg prøver, Greg.
Skal vi stekke for deg ulykken? Nei, det er ikke sur denne. Det er på oss. Klakka. Under oss. Gjestlig feil. Fokus. Ja, det er... Ja, ja det går ikke an. Og så enda fyr også. Jeg stukka inn. Klakka igjen. Klakka to. Jeg ble støkket, jeg dreper de menn. Jeg vet ikke, det er nok. Jeg aner ikke hva som skjer. Det er en igjen du har da. Jeg er god til meg. Ok, se hvordan når vi blir lov da. Du kan prøve nå, han kjøpte ut. Han kjøpte tilbake, han kjøpte tilbake. Michaels boss. Ok, ok, vi tar trappen. Det er inne der. Ej, de er inne. Hvordan skal vi spille den siste sesongen egentlig? En keeper bare. Så vi kan sitte på en buy da. Det blir buys... Det er fuck evner her nå. Hittet han. Forsvinner buys egentlig. Kommer en ny team dog. Nei. Hva er det der for meg? Å, fytti! Ja, faen, det er ikke så jævlig dumt. Bare løp ut en bye, og så bare kjøp fast. Ja, vi må ikke bare gi den sånn der, vi må bare bli leder. Okay, kjøp tilbake oss, tenker jeg. Eller meg, hvertfall. Please. Jeg så det. Kan jeg kjøpe tilbake i løg? Ja, vi har det. Dere er ferdig på båten, men jeg kjøper tilbake. Det er folk på båten. Det er lur på meg, løg. Sindri, han er der. Dere må kjøpe, boys. Fort. Dere må. Kom an. Bare ha livet fall, så må jeg gjøre det. Jeg gjør det. Jeg synger faktisk noen boy, da. Det er stolt. Nei, ok. Åh, han er i ferd. Sitt, han er til dere. Kan dere? Sånn kommer vi på toss. Jeg aner ikke hva som skjer, Løy. Det er så bra. Jeg hadde prøvd på bye, boys. Jeg kastet litt sånn for dere, ja. Ja, takk. Takk. Å, fytti faen. Nå kommer ikke den veien. Har du plates? Her, inni her. Å, vi må ut i vannet til dette. Vi må ut i vannet. Location marked. Nei, det er blitt. Det er godt, ass. Jeg vet ikke. Jeg vet. Å, det er PA. Gå der, da. Ja, PA er ut her nå snart, ass. Nå sånn. Men vi har riot shield. Men tyngd er ingen har sett oss hele gamet. Det er det som er morsomt. Deployable buy station is available. Vi er ghosts. Ja, det er det. Åh, her sitter han. Nei, han er. Åh, det var to på taket. Jeg downa inn den. Fy faen. Ok, den må døva. Det er Oswald 1, boys. Hva er det? Skal jeg bare drepe han, eller vil dere gjøre noe? Skal jeg drepe han fort? Vi skal outlive han, Jonathan. Vi skal outlive han. Ok, han er dritt. Han er dritt. Han kommer ned til dere! Bare drepe han, Jonathan. Nei, de gutta har det. Vi vil kanskje gå opp, eller? Nei, det går fint. Vi har stims. Jo, Jonathan. Hvordan snake, Jonathan? Kan du snake? Ja, jeg bare... Jeg følger ikke med da, jeg prøver å tenke på... Det kan gå til baisen der, boys, det er bais der! Ikke pur... Ja, ok, bra. Bare ligge og kjøp gasmask, ligge og kjøp gasmask. Sier jeg, kjøp gasmask. Kan du kjøpe meg tilbake, please? Ja, kjøp oss tilbake, sier jeg. Gjør det. Sko, du, hva kan jeg drepe han? Gasmask, sier jeg! Nei, ikke drepe han. Sier jeg! Jeg har to self-press. Lung. Ja, da vet du bare... Gløgg! Nei, drepte du? Gløgg, hvorfor drepte du han? Han døde av stormen. Ok, greit. Nei, jeg stoler ikke helt på det, ass. Han døde av stormen. Crazy kill camp. Han hadde død av stormen, ja. Tenk å være så sulten, da. Ja, er dere fornøyde nå? 8 sims? Vi har 8 sims! Og et selfless til? Ja, du kunne vært lenge. Ja, det er to selfresser, 8 stims og munition. Nei, aldri klart. Du, det er ikke bare jeg, dere kan kose deg med high kill. Det er ikke noe high kill game, for jeg blir faen meg 1 mot 4 hver jævla gang. Du sier alltid at du må spille 1 mot 4. Ja, det er sant. Jo da, men det er bare tanken at dere sitter og stimler, så jeg irriterer meg.
Ja, men nå skal vi få fem win streak for Glugg her, og det skal jeg og Essing greie. Nå skal dere lokke neste runde. Nei, se på den her. Skal? Dere fikk det ikke engang! Ja, bra, bra, boys, dere fikk det ikke engang. Faen, det er ikke mening. Ja, det er dritt, da. Se på scoreboardet, da. Se på scoreboardet. Fy faen, det var bare en stær skjedd, da. Nei, det er ikke det, Glugg. Igjen, Riot Shield. Hva faen? Jeg kan kose deg, ass. Jeg er så Riot Shield, ass. Jeg skal lugne. Her skal vi prøve å knife, Sindre. Bruk Riot Shield med stuns og sånn. Og push. Og push folk med det. Nei, men det er ikke det jeg har, da. Du kan endre. Nei, jeg vil ikke det. Vi er... Gud, vi skal secure enda... Du og Essing hadde aldri vunnet om ikke jeg og Glugg drepte hele lobbyen. Jo. Vi har vunnet den der. Lett. Jontan, hele lobbyen er ikke 7 kills. Nei, det er ikke det. Vi skal secure 5 win streak. Ja, greit. Jeg vet da, kan dere bare streame? Svil på min account, jeg orker ikke, jeg vil gå og gjøre noe annet. Jeg kan gå og se på film. Skal vi se på Star Wars? Nei, du er ikke invitert. Hvorfor det? Fordi du skal få fem wins uten av det. Men skal skile på tærne dine? Hva faen? Åh, det er kjørt. Løpet er kjørt, Jonathan. Dere kunne i hvert fall stønne meg folk, eller er det damage og stønne folk? Det er damage. Ta vel sånn 1 damage. Det er damage. Alex. Hva da? Carl, vi må drepe alle lønner oss. Jeg synes han er nesten bedre innbytte enn dere. Nei. Jo, Glugg er locked. Ja, det er greit. Kanskje jeg er Glugg som spiller duo ranked. Så kan det være Essung bare secure 5 win streak. Jeg er bare 70 under klima, altså. Jeg vet ikke, vi skal ha sånn 15 win streak. Ok, Sindre, jeg spiller med... Jeg sa, vi skal være Ghost of Caldera nå. Ja, han dreper hvertfall folk, da. Ja, men jeg har ikke... Åh! Ja, men nei, vi skal ikke være det. Sindre, du er ingen. Du er nobody. Essung, det gjør vi neste runde. Vi tar passvis en gang til. Glugg, sørg for at de dør. Bare la de dø. Vi burde være strong guard. Ok. Movement og sånn. Jeg har sabotert for deg. Ja, vent til det er noen respawn, da. Ja, du, når det blir null respawn, så får vi noen til å følge etter oss. Ja, da, på den siden. Bra, du vet. Så fører vi til den til den. Helt riktig. Det er så champions quest, det. Priority contract is available. Hvem er det som heller da champions best da? Det var vi. Alle oss. Vi fikk 5 wins bra. De er egentlig gode, Glugg, men jeg vet ikke hva de driver med. Det er bare mistet det. Det er noen som lander på. Det er noen som lander på. Det er team som lander på, liksom. Ok, da blir vi her oppe da. Nei, for her kommer folk. Glugg, det er helt kanskje. Jeg ser noen. Lyd, nei. Du må ikke vannet. Nei, vi er høyt vannet. Ja, det er bare rail, da. Det er noe de vannet. Ja, det er det. Faen i helvete, det er vi klarer. Nei, han er over. Å, fy faen. Jeg ser han. Vent, det er to. Jeg skal ta fitter som vann de vannet. Good kill. Du må ikke drepe noe, Sindre. Du skal ikke finne på. Herregud. Ok, nå er det lov med, egentlig, gutter. Åh, flare, men da er det flere ikke å bruke i steinen og disen vi har tatt ut her. Se da, kasten. Ja, det var kasten, så vi ikke hadde tenkt ut det. Hva var det for kosten? Hold inn i blaget. Carl, kill. Ja, det er kaos. Men det er bare å komme. Dropp inn, ja. Med... Java Diego. Hva i... Hva gulig er det livet der?
Så ikke undervurdere. Der. Åh, you won. I fucked you won. I clipped up. Åh. Ja, Sindre. Nei, den var tom. Nei, jeg ble hentet. Jeg ble hentet. Åh, det var Lodibox, så den var tom. Hva? Ja, det kom ingenting ut av den. Nei, Jonathan, så tar vi og saboterer jeg. Nei! Hva ser det, Jogger? Den der var på 1. Den er på, ja, den er på 1. Vi kan gå opp i her. Shake han da. Hvor er teamet? Åh, sir. Jeg er rett over. Sif. Hva er det? Jeg ser ganske mye skill. Hva da? Oi, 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 oi. Jeg løper jo. Åh, folk er så drit, men de kan jo være så gode. Ja, ja, der sa du. Åh, så er det så gutt. Eller, de er ikke gode, de bare er heldige. Ja, de bare, de er veldig tålmodige. Ja. Det er nesten rå, Tindra. Otto. Nei, vi kan ikke, vi skal ikke kjøpe lobby på sparring. Nei, det er sant, vi må finne en bar. Herregud. Jeg tror dere har mer enn jo peng til å kjøpe lobby, da. Vent, nå vet jeg hva jeg sa. Nei, 20 EK. Ja. Ja. Og så, vent, hvordan jeg klatrer på den. Jeg vet. Og så gå bort på den tiden der, bort. Vi skal prøve å slippe på. Nei. Du har lovet. Ok, vi bare snakker litt, så stikker vi. Vi kan stikke tilbake, da. Ja, vi må ta den kjapt før andre lander på den. Åh, nei, de er så skit. Du kan ta og gjøre... Nei, jeg har ikke perks mine, så jeg har fortsatt null white liv, selv om jeg har 3 plays. Det er min skyting. Nå kan få perks mine. Det er for meg sykt, ass. Det er faktisk... Ja, ja, de bare holder hendene. Det er bare fattende. Det er mulig å spille, sånn. Han har det artig, egentlig. Vi kan komme oss opp her. Jeg har landet på Lodi nå, så lenge. Ja, jeg venter det. Bare la oss gå sammen. Ja, hvis vi helt henger, så har vi the power of friendship. Vi har det. Nei, jeg går på barn, siden dere har kjøpt litt sånn... Pusher da, egentlig. Vi sikker opp. Vi sikker opp. Nei! Jeg downa en, med P1. Siden han gjør. Det er null plays, ass. De er sikkert i den trappen her. Oh, den dropp inn. Helt, ja. Nice. Han er der for deg, Sindre. Han er dritt på låten. Ja, det er en bil hjemme. Ikke lager den borte. Hvor ble han da? Det er Tole, jeg orker ikke. Jeg blir skuppet av alle. Liksom, hvor... Få se hvor teamesten... Det er ikke teamesten som skjøyte engang. Er det virkelig gøy, Sine? Er det virkelig... Det der er ikke mulig gøy! Dere håper ikke at jeg har tatt Lodi i hvert fall. Dere kan i hvert fall droppe og ta Lodi. Faen, dere er sjukk, ass. Nei, vi kan join om det. Men det blir i hvert fall easy wins. Nei, men det blir jo ikke det. Da dør vi. Sine, dropp meg pengene i hvert fall. Jeg lander her på loot her oppe igjen. Og jeg hører han. Faen, jeg hører han. Jeg ser ikke akkurat. Nei, gløgg. Her kan jeg gjøre det. Nei, hvor faen? Jeg tror meg ferdig nå. Jeg gidder ikke her, ass. Madib. De pengene er veldig opptjente penger. Hva er det vi spiller, egentlig? Dere kan like gjerne spille et solo player med opp... Spill faen meg Tomb Raider eller noe, og bare sitte og rop der. Hva er det spillet sitt? Det er så jævlig frustrerende, og det hører ikke noe jævlig. Løp i sirkel sånn tiden går det fortere. Takk. Faen. Du streamer. Ja, du er balls på streamen. Nei, jeg er så kul. Han gjør det meste vi huset av det. Heldigvis har det ingen som ser på. Ikke?
Hadde hatt sånn gameplay som vi har gjort hans, hadde nok fått gules. Reloaden blir snart. Noen droppet inn på meg. Jeg hørte det. Jeg bare sitter der. Faen, pisse av oss. Nei, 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 jeg kan miste det. Nei, jeg tror faktisk jeg går og dropper, skruer av PC-en til deg, Luke. Jeg er klar, jeg kommer til å miste det. Kjør Bloody da. Kjør Bloody, sier jeg. Da kan jeg minst bidra litt da. Du kan bidra økonomisk! Bidra ikke noe. Nei, men dere ville at vi skulle dø. Ja, det vil du da. Dere blir skjult i det. Stakkars Elba, vi spiller alene. Playing Warzone in Earth 16. Stakkars. Nei, han spiller ikke det, tror jeg. Kjør blåda, det minst da. Kom an. Du gjorde faktisk ikke det, du. Nei, jeg orker ikke, ass. Jeg skal til og med ta i fyren for dere. Kødda, ble jeg skjøtt dere, Elba. Fy faen, kjør blåda, det minst da. Kom an. Det er synd. Men det er ikke over. Å, helvete der, da. Ride shield, ride shield. Enemies dropping into the AO. Jeg blir under vann. Hva hyen der skjer på? Du ser på Gold Place. Gold? Det er en view. Det er en som ser på den. Your squad made it to the safe. Nei. Med tilfellet har jeg dørt. Går det bra borti? Som du ser inn på båten. Nei, det er greit. Kjøtt hvordan! Da må den finne sjanser for en tusen av oss, men de gjør det ikke. Hvorfor er det tre sykker her? Det er puse der, Sindre. Puse jeg her. Nei, Sindre! Kom ned til sånn. Han er så back on. Hvis du må. Åh! Nei, god! Hjelp meg! Sindre, sånn er right killer, ja, ok. Jeg er død. Nei, nå er det jo. Hva faen? Åh, nei, så jeg har ikke resurgence. Kjenner du det ut på meg? Ja, det er tre på meg, jeg bare gidder ikke. Skjøp på tilbake. Han er, dette er siste game jeg gjør det. Jeg synes, skjøp på tilbake, men altså... Ytterommet, ass. Hvor er det å gå enn å være så god? Ta den der Big Game Bounty, så får du penger for når han dør, i hvert fall. Han har UV. Hvorfor poppen han gikk i? Han svarer for rotations. Siden du belander på meg. Kjøp meg, så er jeg 6 ganger. Nei, det er sykt, egentlig. Det går at han så god. Da røyer til, fuck. Må de prøve tilbake. Jeg driver ikke med sånn barbarisk. Det er en død. Da opp til Essung. Ja, hva er det når dere skulle gi oss... Five... Jeg har en. Nei. Five instrukta. Den har ikke... Oh, du har ikke perks, nei. Jeg skal ikke ha det. Nei, jeg har ikke perksen min nå. Fy faen. Det er jo kjørt, da. Vent for loading, vent for loading. Ja, vi har gjort det tre runder nå, og vi vant til denne runden, og dere fortsetter fortsatt. Ikke hysj for meg. Ja, jeg var egentlig ferdig med det, men Sindre ville ikke gitt det. Nei, ikke si det, det var du som ville. Dere hadde hele game på sack, og så er du død, Sindre. Ja, det var
Jeg synes jeg får 20 frames når du bruker riot shieldet. Sigen. Så synes jeg UA i stormen nå. Jeg har ikke stått død ut av noen som heller den i stormen. Du får bare ligge her ute, inntil den muren her. Da er det en UAV, opp i vind. Det er en på deg, Alex. Han er død. Det er mindre, ass. Nå er det. Fy faen. Ok. These knives only, da. Nei, da skal jeg bruke vanlig åpen. Støren, ass. Madib. Ja. Kill race. Ja. Hva faen skal jeg ha med da? Nei, jeg skal spille solo. Nei. Nå er vi ferdig. Vi er ferdig. Ok, kill race med mot meg. Jeg orker ikke bare spille researches. Ok, meg mot Madi og... Jeg spiller big map da. Big map nå. Big map eller ikke? Ikke spør meg. Jeg er ikke med lenger. Nå skal jeg ta på det skyene her. Du har mistet det. Jeg har det. Ja, du har mistet det helt faktisk. Stakkår. Er den bra eller den tar kivåen din, Sindre? Jeg vet ikke engang, ja. Er den her, han der... Skal jeg prøve den? Om den ikke bøgger seg, da. Hæ? Nei, den... Jeg har også en sånn tech evo-class, men den har bøgget seg. Flere ganger. Det er ikke så hyggelig, da. Det er jo at Hygrian Rodsen ikke er på, liksom. Eller har du Hygrian Rods? You really kick ass, you know that? Ja. Never mind, da. Hvorfor trenger jeg bare det? Da skyter den saktere og kraftigere. Åja. Nei, det er jo magazine. Det er sånn 5.56 belt. Den bruker jeg ikke, da. Nei, high grain rounds. High grain rounds skyter ikke saktere. Nei, eller hva faen det var for noe? Eller skyter den sakte i utgangspunktet? Skyter sakte i utgangspunktet. Ok. Sorry, da. Ja, kom igjen, da. Kan du ikke takke valget her, eller? Enemy soldier incoming. Check your gear and weapons. We'll be deployed shortly. Skal vi ta, har du brukt på den siden der? Ja. Angrer du? Nei. Ok. Ok, run med... Run med goated, ok? Nei, den takker jo. Jesus. Ja, det er takk givende go-tid, men jeg har forskjellig laget klassen. Ja, den bøgger seg ingen, så high-grainen ikke blir med. Trenger ikke high-grain. All stations, green light, we are deploying to the war zone. Karlke. Hvor langt den er Diamond 3? Jeg aner ikke. Sånn 1-200 nå. Søren, ass. En 200 passers. Hæ? Hva sa du? Ta bounty hvis vi skal faen meg drepe denne bounty, da. Ja, la oss drepe bounty. Ikke at det er deagle, nei. Hvor spåner vi med en fette deagle? Åh, det er så unødvendig. Jeg, liksom, hva er researchen egentlig? Det er for faen meg folk som suger baller, sånn at de kan få flere sjanser.
fy faen, ass. Åja, alle er døde, eller? Ja, det er bare kvelden, altså. Første time ut. Ja, vi spiller vanlig, altså. Big Map Squads er i hvert fall kjørt, da. Men nei, vet. Big Map Squads. Da kommer i hvert fall jeg til å få sine problemer. Alle sniper. Folk kjører jo dobbelt sniper. Hva er det du vil spille av? Fucking Plunder, eller? Ja, noe sånt. Lockdown. Oi. Jeg skal bruke bruen, ass. Gå unna, jeg ser. Det går bra, Jonathan. Hva? Nei, jeg har vondt i hele kroppen av å spille igjen, da. Vondt i hele kroppen. Hvorfor flekser du gullkamo, egentlig? Fordi gullkamo har skjedd. Er du tard? Gå unna meg, du skal ikke bli restet den eneste gang neste runde. Det er no rest policy. På siden. Du, jeg kommer ikke til å dø, men greit. Uansett så rester du meg aldri, du bare sier, bare blø ut. Bare blø ut. Facts. Ja, det er fair. Har du blacks eller det? Hvor tror du det? Jeg bare lurte da. Jeg trodde du liksom var rik og sånn, jeg trodde du var streamer og sånn. Ja, donations. Ser du, mikken... Har du satt opp det en gang? Har du satt opp det en gang? Nei, det er aktig. Så ikke spør. I am the last true blue American patriot. All it takes is the will of one great man. 25 reels å se på fra deg. Ja, det skal du se på når du er trøtt og holde på sammen. Nå skal jeg se på det nå. Live reaction on stream. 6-year-old me behind my dad when he rips a fuck. Jo da. Det var bare dobbelt, Jan. Det var vilt. Au. Det var jeg som satte multiplayer rank, faktisk. Jeg er drittlig av Warzone. Nei, det går ikke, Jan. Nei, om man er god og man vet, så er det jævlig lett. Men det er ikke gøy. Se, han er topp til 50 i verden! Nysis. Ingen blir rei og skiet av. Åh, JB, du blir deg vart, fuck. Hva heter han? Physics. Oi, søren ass. Han er sikkert god. Are the men of the future doing? That's all, oi. Ja, Jota, det er for deg. Ja. Ja. Jeg prøver ikke, jeg er gitt med på å være positiv. Ja, nei, nei. Før det kommer noen livestreams på. Det er for deg akkurat nå. Det er for deg. Du, det her. Ok? Jeg vil ha mer av det her fra deg. Åh, jeg skulle vært med av mer av i dag. Ok, det her gjør bare vondt å si. Ja. Jeg kan gjøre alt av mer av det, du vet det. Nei, det er det. Bare spil. Det er sånn typen sammen, og... Du kan til og med... Du kan være litt spilisert, faktisk. Åh... Men kan du ha blitt så depresert? Ja. Han har tre runder pasifist, altså. Ja, jeg tror at du bare er en pasifist. I virkeligheten, ja! Ja. Nei. Så du bare blir en annen person når du spiller litt, er det du sier? Ja. En bedre meg. Det kan ikke være så faktisk. Sånn rent psykisk, psykologisk, så er ikke det bra. Ok, bare si ifra jeg skal grenade launcher, så tar jeg det. Takk at han siste. Det er folk her også. Gas is moving.
Solid work evading the enemy. Clear for now. Contract complete. All supply boxes secure. Det er på meg. Ser du sånn her på mappen ser ut i B-maps? Se her, Sine. Sine. Åh, jeg kan ikke. Jeg blir skutt på. Åh, det er de top 250, gutta, ja. Your squadmate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your squadmate is sent to the gulag. They'll need to survive to redeploy. Ok, jeg er klar for å bli nade-launchet på. De var ikke så gode for å være top 250. Jeg vet ikke om alle var det, han ene er det, hvertfall. Åja. Jeg må lage skjømme, da. Kanskje du klarer i hvert fall å ta begge en. Eller fire. Jeg gjør det. Jeg tok nesten den top 250 noen timer uten oss. Eller, oh, shit. Nei, da skal jeg ta den fyren her. Han går din høyre. Ha en liten. Yes, yes, Dobius. Kan ikke jeg trykke den bak? Ja. Der. Vi kjøper låta, hva er det? Ja. Og så får jeg for en... Ja, bare gjerne, bare gjerne, jeg finner. Skal vi til Jaffs? De kjøpte lov. De drep de før de tar lov. Nå. Jeg måtte også en. Her inne, flekka. Dead. Ja, det går da. Kjøp blodig. Nice. Vi har 40.000. Loadout drop headed your way. UAV is in fuel. RTV at this time. Kjøper UAV-ene. Nei. Du, kan ikke de andre henge litt etter oss? Det er jo bra, det. Vi klarer nå til 70 folk alene, tippa. Hvis ikke de faen meg sitter rundt hverandre, så skal det nok gå. Ja. Men han topp til han som var topp til 50, han var ikke så god. Nei, kan jeg. Jeg har Playtex. Jeg bare legger litt, det er mentalt øyeblikk. Er det et utvare? Ja, skjønner. Se, se på skjermen min. Du gleder, vi må bare gå over, han er kall. Det er oss. For reals. De kommer sikkert tilbake da. Ja. Sorry, jeg har alltid anfylt som det å tulle med Jonathan. Hoppe inn i Mojafas pjerne da. Jeg er veldig enig. Nei, blødla meg selv. Jeg er sånn sikke kamo på billa. Hvor er hulst det? Ja, han kjører. Han kjører. Jeg la meg selv. Hei. Han har ikke lappen. Han har ikke lappen. Nei, du har ikke lappen. Du, jeg hadde et øvelseskjøp. Jeg har ikke hatt lappen i 5 år. Du er ikke gammel nok til å kjøre, heller. Jeg tror ikke doven dere er så god, da. Med, som har røyka litt weed. Ja, ja. Se på meg kjøre baklengs, da. Ja, det er jo easy. La meg prøve, da. Så skal jeg vise deg hvordan vi kjører. Du krasjer. Og så krasjer du igjen. Så den driften er Tokyo, man. Tokyo-style. Du drifter den, jo. Beste mor på 90 klarer jo bedre enn gjør det. Ja. To, ja. La meg prøve selv, da. Come on. Nær seg. Jeg må se... Osh! Skal du kjøre, eller? Hvordan er jeg driftet? Akkurat. Ok, jeg blir uten bilen her. Jeg blir kvalm. Det er folk oppe mot seg.
Hvordan var det en moske? Moske, ja. Ja, de bare henger opp der. Herlig, Jonathan. Han lagger mentalt. Bra. De som sniper her borte har veldig mange venner i villigheten. Ja. Guys, there's some people over there at the mosque. Let's snipe them. Jeg ser faen meg lande på den da. Den som er riktig. Det er folk her også. Ok, jeg kommer på de på deg. Ja, men jeg spør deg. Har du snipet? De er oppe på taket. Ja, det er sammen med Karan med Roy Egil. Hvor er det Karan som snipper? Her, her, her. Nei, her. Coming, dude. Faen, du chaser, ass! Down 1. Down 2, down 2, down. Hvor da? Semi. Jeg er for goated. Nei, hva faen? Jeg er han. Du er det. Jeg er mentally him. Du er mentally... Nei, det skal jeg ikke si. På meg. Åh, fy faen. Nei. Get carry da, boys. Ja, jeg setter pris på selger. Du har blitt drept av. Ja. Seriøst. Takker oss, takker. Jeg var trukket, I appreciate it. Ok, hvem skal dø da? Nei, kan lande jo tilbake på den mosken. Steam han her da, han er nesten klart. Åh, han har problemer med oss, han blir ikke mot. En er på bakken da. Forsøk, forsøk. Han klatrer opp på den jævla stigen. En av deg. Åha. Åh, den er loaded alt, jo. Den skal jeg ta vare på, tenker jeg. Ja. Det er greit. Se fra hvis dere trenger loaded opp, så... Har jeg nok. Selv for det seg, lull. Åh, takk. Noen kjøpte Lodi akkurat der. Hiver ikke meg. Men, jeg har lyst til å finne ut hvordan jeg er topp til 50, Karne. Ja, stream sikkert. Kalt ut der, da. Det lander her. Det, det. Jeg er back, jeg er back. Jeg tar den, jeg tar den, jeg tar den. Ingen shit. I won, I won, I won. Ja, jeg også won. Hvor er vi, ja? Her, ja. Oi, jeg blir skutt på. Er det noen på healen? Ja, jeg blir... Er det noen på taket? Det er noen folk overalt, altså. Hva faen wallbanger meg, ass? Ja, der er han gode, tror jeg. Han der ser sånn. Ja, jeg tror han, det der er topp til 50, tror jeg. Er det? Er det? Er det? Ja, jeg er veldig trygg på den. Ja, den headien der er jo helt sykt. Og den headien og det aimans. Nei. Hvem var sånn der fr... Så klart er det Sindre som har den der flexperken. Cracka, knocka. Flexperken. Jeg bare løper forbi den. Har du ikke selfie? Nei, jeg brukte nevist da. Ok, han... Hopp av, hopp av. Han er reader for pack. Ja. Stop your worrying, I got you. Jeg er litt redd for å dø, så jeg har liksom en loaded drop på meg. Drop inn. Han livet han. Contract here. På fire. Ja. Jebo. X
Stop the 50, han var det forrige siste. Nei, ikke sant. Ja, da må han jo X-stop the 50. Ja, men hvis det har vært det en gang, så klarer du sikkert ikke å være det flere ganger. Går vi for lov? Det kommer jo på hvem du spaller med, hvem du lusker med. Oppå der, jeg ser deg opp her på fjellet. Oppå der da fjellet. Flanking here! Den på fjellet er garantert X-250-karen. Jeg har følelse på det, ja. Hey. Lukter den, ja. Løga også lukter. Løga lukter sånn. Lukter svett, ja. Den er opp meg. Jeg ser den, du er høyre. Ok. Over meg. Jeg er med deg, så. Å, det, det, det! To død, to død. Ja, jeg blir skutt på ryggen. Hvor er det som kommer dere? Skal vi drepe der, eller? Ja. Så oss. Det er team. Oi. Jeg orker ikke, ass. Men ja, det er team her også. Jeg lander på dere, ja. Hvem er det som er fra dere her? Oi. Ah, så kommer det team i ryggen nå, da. Nice try, you fucker! Det går helt fint. Åh, han er vond. Åh, jeg er så dritt. Nei, det er bra. Han er der igjen, hvis vi skal pushe han, eller? Det er igjen. Nei, jeg ble snipet. Han er one-shot. På meg, han chaser meg. Det er synd. Siden dere holder teamet, da. Her, jeg synger her. Cracker han her. Han er nok han. Å, faen, sånn kommer han. Cracker de igjen. Cracker de igjen. Nok han. Hvem er det som swiper fra ansiden av mappen, egentlig? Ja, han er jævla nakken, altså. Team her. Har noen flare? Nei. Jeg tror vi bør sikre mot venstre. Jeg kan se med nysen, ja. Hvor er det bias? Der inne, altså, det. Det er ingen vei, sånn. Fy faen, altså. Hva er det som skjer her? Det går, kan du gå opp her? Der, ja. Ja, vi må prøve å sikre. Er det en lyre på høy? Nei. Vi har en vei, da. Vi har en vei. Har vi en på høy på vei? Ja, jeg har det. Du bør kaste mitt. Ok. Kjøper han ut, så kjøper jeg Nody. Jeg skal gå på height, jeg tror det er fortsatt for close. Ja, her. Ok, jeg går opp her. Du så over marken min? Ja. Kjøper han ut sin med, så kjøper jeg Nody. Ja. Åh, jeg blir snipet, faen meg. Overalt, ass. Den er rett her, Lodien. Jeg kan smoke deg, Gløgg. Jeg smoker nå. Det er litt vanskelig å holde alt der. Oi. Oi, battery og precision strike. Krabbe ut. Ja. Jeg prøver. Ser dere, kan du smoke? Ser dere smoke? Smoke, smoke. Åh, det er smoke. Ok, jeg kan kjøpe litt plates til meg senere. Eller droppe meg penger, så kjøper jeg. Bare droppe meg penger. Jeg kjøper plates, jeg har plates. Hei. Ja, men for faen, da, du. Der var jeg en skål til venstre. Oi, oi, der med deg. Det var sånn stod der. Det er et helt team som holder, ser dere? To stykker der oppe. Ja, vi må ta de, tror jeg. Det er tre. Jeg synger bare de andre saksa, du sånn. Flank. Ja, vi tar de her ut. Du er med meg, eller? Jeg er av meg. Cracka han på deg, sier det, Limarkin. Han er one-shot.
en. Tok to. Med. Smoker. To. To nokka. Jeg tok to. Har de flere? Arn. I got you, bro. Ok, lute der, liksom. Det er klare borti. Det er masse munition og sånn. Og det er ghost vester. Hva er det gassmasker? Nei, det er ikke noe langt ut sånn, det er bra. Eller hva det er så generelt ting, hva? Nei, sånn, ja. Vi bør egentlig ta det taket fort som mulig. Er det Tina her, eller er det bare en? Ja. Er det så snakk for andre Tina? Det er Timo Bjørk snipper. Ja, jeg ble jo helt kjøtt sniper igjen da. Damn, did you sprung? Åja, faen. Bare hold de her på den hele tiden her. Her kommer, sånn. Kommer dere? Your squad made it to the safe zone. Faen, 18 folk igjen. Jeg trenger dere. Ja, du ser på fra det bygget der også. Jeg tar press på det, jeg må gå litt unna. Nei, jeg ble sniped. Jeg ble sniped. Og vi har dobbelt sniped. Ble vi kollapta, faktisk? Nei, det går ikke. Ikke de sine, så se om de der litt drittsikten her nå. Ble vi faen meg kollapta, eller? Jeg er bare skyt, egentlig. Ja, vi har... Ja, se hvor gode de er, de som var på oss, da. Jeg skal se... Jeg føler at det er et gode team er ute, ja. Se den katten i morgen her, da. Fy faen. Ja, den er tung. Det er jo... Han bør klatre opp på det skiltet, han er i ganske bra posisjon. De russiske bataljonene, dere. Det er det. Ingen sniper tilbake eller noen ting. Nei, du kan ha det. Ja, det er greit. Gør. Jeg tviler på at det er noen top 250 teams her, altså. Hva er det? Hvordan er det alle spiller? Dette er klassisk kodelag. Åh. Det var mye så dårlig, vet du. Wallbang han, da. Ja, det er sånn at det skjer, ass. Kanon. Han er him. Come in. De her gutta vinner, de. Se, jeg ser dem på de gutta her. Nei, da. Hæ? Han er det vinner ikke. Ja, ja, det er sånn at det blir. På byggene. Åh, da, det vinner nå, vet du. Nei, de taper nå. Det er sykt, egentlig. De er dumme, de. Han kan gå for resten på Magnum til høyre for deg. Ingen er der på han fyren engang. Nå, da må han gikk, ass. Å, fy faen. Ja, det der er vel... Er det... Hvilken tid? Nei, det er bare normal team, ser du sånn. Å, der er han nede. Å, Sorten. Han har vært støkket, han. Nesten. Smoke! Åh. Det er tatt, han. Neida. De er tre mot en. Alle er to noe. Kan han gå og resse, eller skal han bare ligge der? Herregud. De gutta er vinner, da. De døver. Nei, det kommer så døy. Hva er det han solo han driver med, da? Herregud. Åh, hvorfor pusher han ikke når de resser? Ser dere egne på, eller? Ja, det der var helt bra. Åh, det der var litt trist å se på. Ja, det... Det var... Det var sykt, ass. Hva er det gutta vi spiller, da? The Resurgence igjen, da. Nå som vi er seriøse. Er vi det nå?
Ja, nå, når du dater deg selv, så vet ikke jeg. Så... Han er skvitt der. Moadiv kommer ut. Sindre bruker bruen, du også. Ikke bruker bruen? Jo, det er bra. Sabas! Du snarkte. Nei, jeg er ikke. Åh. Bruen har faktisk... Se så fett det ser ut når jeg skyter. Ja, det er så kult ut. Hva er det for noe? Se så kult ut. Se det, hvor er jeg sniper da, sånn da. Hvorfor ser det faktisk insane ut? Det kommer sånn røykski. Det er så G. Let's do it! Yo no me la rodillo a nadie, cabrón! Forza! I live for moments like this. For Ørzikstad! Den brunen her er bra, ass. Yeah. Pretty good job, mate! Ja, skal vi søke, eller skal vi vente, eller? Siden jeg søker ikke engang. Ja, jeg trodde vi søkte. Gløgg, ass. Tenker jeg, bare tenker på gløgg, ja. Sakker seg, gløgg. Hm? Ja, det er bra. What the frick? Den er bra. Kan vi please se Star Wars episode 3 etterpå? Nei! Hvorfor det? Du kan se den alene. Åh, stakkar. Hva er det du sier, Ludvig? Stakkar. Jeg må... Ikke sant? Gløgg, ikke sant? Star Wars episode 3 er jævlig bra. Mhm. Ja. Og Jontan vil ikke se det med meg. Det er litt langt særlig, det filmer han også. Nå starter vi opp til hjemme. Du er som en brød til meg, Anakin. Så du sa at du skulle destroy det, ikke join det da? Ja! Det er så bra. Det er farlig med denne låten her, Anakin. Takk, takk. Ja. Du har Padawan min. Mm. Du kan ikke si sånn når du ikke vil se episode 3 med meg. Du kan ikke bruke Star Wars. Vi kan se Oceans 12. Den er lyst til å se. Den er ganske bra, faktisk. Hvordan kan du være mod og div når du ikke bruker Polar Trading skinner? Ja, har du ikke råd til det, eller, Sine? Ja, har du det. Han skjer ikke å ta på noen kvinnsa. Ja, du får se. Det er bare sånn dyrt med maske. Ja, basically. Har du ikke sett det toeren, eller? Det er premium, det er premium Polar Traders, så... Har skjedd toeren, ja. Det er fade. Hvor i Trondheim er du fra, egentlig, Lager? Eller hva er det sånn for deg nå? Nei, ikke fra Trondheim. Ja, nærme Trondheim. Nærme Trondheim på Langa. Det er bra, du har litt sånn liksom mild dialekt, og det er bra det. Ja. Jeg har klekka. Mange klager på deg, Trondheim, da. Å fy faen. Jeg banna innom meg med sånn 3-4 på. Åh!
Nå skoppa han. Fy faen. Kommer opp, Essie. Jeg er så jævlig død. Nei, nei, jeg er med, jeg er med. Nei, jeg kommer. Jeg ser det ikke. Jo, her. Han skal gå og drape alt inn, da. Han er one-shot. Åh, han skal stå og slå meg, altså no-shot han. Karma? Ja. Jeg spiller på massvålen på 30, jeg har gjort det de siste to rundene. Det er ordentlig et behag, da. På hva er det fortsatt? Er det fyr oppe, er det så? Ja, jeg hopper kanskje ned. Nei, jeg blir veldig glad på banen. Å fy faen. Jeg har vært bimålet på tre forskjellige folk. Ja, banen må holde der borte. De har loadet alle dem. Det er kveldt, da. Jeg må legge meg ned der. Åh, du skal bare legge deg ned der, eller bare fast pist? Vi har nesten råd til å låta, ikke det? Bare sånn. Ja, vi gjør det. Au! Få det på, Sindre. Nei. Nei, ikke. Nei, jeg er 12 unger. Jeg har fått nok heads fra deg. Det er ikke det. Det er sånn. Tenk hvordan det kan prege Sindre. Nei, du kjøper Lodi her. Det er to stykker. 33 skudd i rifla, men det får nok være av, typ jeg. Det er bra. Jeg liker at du har det pustingløk når du fighter. Nei, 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 faen. Ja, vi kjøper Lodi da, Kara. Kara. Big mamma. Baken inn, guys. Hei, søren. Paul har tradet seg i sånne fremmede uniformer nå. Du er ikke rå. Alex. Ja, det er sånn for meg. Ta, ødelegg den driten her fort. Abel har droppet money på... Han er ikke her. Han er ikke her. Hey, take my money, bro. Jeg kommer da. Har han gjør Sindre hvor jeg mener da? Jeg bodde han var liten, og så bodde han i Brasilien. Husker du noe? Var det sånne crackheads da? Jeg husker ingen crackheads faktisk. Det var ikke sånn nabolag vi bodde i, altså. Ah. Det er jævlig dårlig ikke på sånn nabolag. Og så ble jeg for meg real da. Jeg bodde i en sånn mansion med badebasseng. Hvor er du løy egentlig? Nei, jeg sippet, og så møtte han en karl som campet. For some peace, glug. Det er 1 million loaders, og det der er sikkert det der top team som sitter og camper. Well, ja, folk hoppet det huset da. For å bare ta en loada til peace, da. Ja, ja. Den går til camp opp bare, da. Ja, det er to sykker over meg. Nå kan jeg en. Cracka han på deg, Jøy. Appreciate it. Ja, det er... Ok, eller ikke. Åja, faen. Nei! Ja, det var... Ja, den der mortar-tracken der har jo tracing på seg, da. Jeg tror jeg skal skrive Rizzler, men han bytte at R-en med X. Hvor lenge skal den driten vare? Ah, jeg fikk en til. Fikke faen kuk, ass. Ah, jeg bare må ha en Sindre igjen. Kanskje bare Sindre nå? Sindre er him, det er bra. Er Sindre him? Han er him. Gå inn døren, da. Hvorfor er det 8 skudd, Sindre? Reload, Sindre? Han trenger han. Det er ikke headshot. Det er bare én. Du har 3 stykker. Jeg nok har en, og så har du 2 til. Baktaket. Nei, squad wipes. Ja, men jeg er him, så jeg trenger ikke å hjelpe. Å, faen. Hva var det snøy på? Hva er navnet?
Så... Det var hva som landet på... Lodate. Tynner, du tok jo alt av plates. Ja, men liksom, bare tryhard litt mer, egentlig. Det går bra. Og jeg har ramme. Du går og dreper meg selv etter. Nei, det har jeg bare nok til meg selv, da. Hva? Hvordan er det så klart? Det er veldig tryhard innan vårt, sier jeg. Fy faen! Oi, han, du vet det. Ta sippen sin med sippen. Jeg presser, altså. Jeg lander på han, ja. Ja, da har jeg kjøpt. Ja, da er han på toppen, men hvis han også vil rette han. Double kill! Jeg tok det. Å, fy faen! Å, fy faen, det kroppen fløy. Kan jeg drepe det tryhardt i munnen, meg? Åh, det er helt inne. Nei, fy øynene meg også. Please, please, please. Åh, please, fy faen ass, jeg gidder ikke mer. Streamen blir black screen snart, altså skikkelig at det skjer veldig mye bak på sånn. Åh, så var det press! Åh.